Da, mine damer og herrer, hjertelig velkommen til Blå konferanse, velkommen til Skreifestival, velkommen til Namdalskystens perle Vikna og tusenårssted Nordvegg. Dere er nå kommet på et tidspunkt til Ytternamdalen og Vikna der våren eller vinterens vakreste eventyr er i gang. Vinterfiske, de fisker, om jeg skal ikke si for livet, men det fiskes utrolig mye fisk utenfor, rett ute i havgapet her. Og det med på å ha dannet grunnlaget for aktivitet langs kysten i mange, mange hundre år. Et sånt arrangement som Skreifestivalen startet i 1998 og har bøgget seg opp og har etter hvert de siste årene og fått sånne temadager, sånn som det vi på i dag. Det startet, som sagt, i 1998 med en enkel skreidag, og i dag så programmet utvidet med for eksempel lokale teaterlag som har et vandreteater der dere får gå rundt i Rørvik sentrum og oppleve kystkultur og oppleve livet sånn som det var for lenge siden. I tillegg så er det også et tilbud der dere kan oppleve fiske sånn som det er i dag. Rørvik Fisk tar imot en masse folk som ønsker det på anlegget sitt i Vansia. Det er for dem som ikke har vært der, burde dere absolutt legge turen dit. Det er en fantastisk opplevelse. I går så inviterte museet mitt over 200 unger som fikk teater, de fikk sang, de fikk mat, de fikk føle kystkulturen på kroppen. Herre er kjempeviktig for å skape identitet for oss som bor langs kysten, og for spesielt da for oss som bor i Ytternamdalen og langs Namdalskysten. I dag så skal vi jo være med på en konferanse som går på logistikk, mat. Og vi er jo nå i dag midt i Riksveien. Og det er jo ikke noe nytt det vi skal snakke om i dag. Dette her er jo en utvikling av noe som har gått over mange hundre år. Fisken har vært i frakta langs Riksvei 1 i alle år. Det er viktig for miljøet, det er viktig for vekstambisjonene vi har i havbruksnæringen, at vi tar inn over oss de utfordringene i dag vi har med frakting av det her på vei. Det var en som sa ut i gangen her, eller i mottakelsen her i stad, at hvis det var sånn at vei var løsningen på den økningen av gods som vi har, så var det vel ikke så mange av dem som var i salen her i dag som ville oppleve det. Det tar tid å få ordentlig kapasitet på vei. Jeg håper dere i dag, og med dere som er besøkende, dere som er nå fra regionen, at vi får en dag der vi får gode innlegg, der vi får et godt engasjement, og der vi får stilt mange gode spørsmål i forhold til en vanvittig viktig utfordring for kysten og for den bærekraften som vi skal ha for å ta i bruk de verdiene som ligger langs kysten. Så hjertelig velkommen til Rørvik, og skal dere være her lenger, ta turen, se vandreteatret, ta dere en tur til Vansia. Takk for meg. Det var da ingen tvil om at det var en ordfører, Amund Hellesø, en ordfører i den kommunen vi i dag, i Vikna kommune. Mitt navn er da Torkil Marsdal Hansen. Jobbet til daglig som kommunikasjonsrådgiver i prosesskompetanse og arbeider med blant annet forskningsmiljø og bedrifter knyttet til sjømatnæringen. I dag så har jeg fått spørsmål fra noen som har oppdaget et nytt ord i programmet, at det stod at det skulle være moderator. Det betyr strengt tatt bare det å holde orden på dem som skal hit og prate. Og det er min jobb i dag. Vi skal snakke om sjømat, og vi skal snakke om transport. Og ikke minst så er dette her en konferanse som handler om et framtidsbilde som kommer til å være viktig for både Norge og for den regionen vi er i, Trøndelag, Midt-Norge, og hele, altså alle små kystsamfunn langs Norge. Og det handler om eksport, og
kommer også til å handle om muligheter for å få en ny miljø- og bærekraft i sjømatnæringen og sjømateksporten vår. Vi skal starte første foredrag om kun kort tid. Nesten med en gang, introdusere Knut A. Gjert, som er regionsjef i for havbruk i Sjømat Norge. Den første bolken er nemlig tilrettelagt, eller handlet om den næringen som er utgangspunktet for konferansen her, sjømatnæringen. Og Knut skal fortelle oss om veksten som kommer, og kanskje en del om de utfordringene som vi står overfor. Og forhåpentligvis så skal dette her bli som en vanlig havbrukskonferanse der det snakkes bare om lus som utfordring. Jeg gir ordet til Knut Hjelt. Jeg må få på seg litt lyd. Hører dere meg? God dag. Folkens, jeg heter som sagt Knut Hjelt. Jeg har hovedsete i Trondheim, norsk sjømat. Vært i næringen siden 84, 32 år nå. Da produserte vi 20 000 tonn. Det er en ukes produksjon i dag. Og den næringen her, det er en del av dere som er matprodusenter. Andre støtter opp rundt hele næringen. Dette er vel kanskje den mest fremtidsrettede næringen som vi har hatt de siste 30 årene. Slår det fleste i utvikling, i volum, i god mat, og vi skal lenger. Det er en del politikere her som nå da kan virke som bremser, som kanskje hører på de gærne folk her en gang iblant. Skal jeg prøve å dra fort gjennom en del grunnlag her, men først så vil jeg si at Sjømat Norge, det er en organisasjon i NHO, en bransjeforening. Vi er i opp- og nedkysten, Tromsø, Trondheim, Ålesund, Bergen, Oslo. Trondheim har siden organisasjonen ble stiftet i 70, vært hovedsete egentlig for oppdrett. Vi driver med mye rart, næringspolitikk, markedsavgang, miljø, helse, etc. etc. Skal ikke si så mye om det. Ta det store bildet først. Vi produserer mer mat enn vi kan spise selv. Men på verdens målstokk så er det jordbruket, og det som kommer fra jordbruket, selv om det er 70% havoverflate i verden, som er det største. Ser vi hjem, så er det omvendt. Og den kan vi egentlig øke. Vi har 90.000 kvadratkilometer innenfor grunnlinja. Blå åker. Da holder vi oss innenfor grunnlinja. Hvis vi begynner å snakke utenfor, så snakker vi store tall. Det her er verdig. Laks ørret som hovedsak i dag, tenker jeg. Den er nummer to. Hvitfisken er størst, men i verdi så er laks ørret større enn hvitfisk. Så Norge er en sjømatnasjon. Jeg kom fra Hedmarken, bondesønn fra Hedmarken. 4 kyr i 70-tallet og sånn. Jeg pleier å si at vi må reise oss. Dere må, nå står dere ikke så mye med lua i hånda lenger som før. Men der har de bruk på småbruk med gåsøyne småbruk med en omsetning på 2-4 millioner med sosial og politisk makt. Mens dere har selskapet på 100-500 milliarder omsetning. Og vi burde vært lenger fremme. Hver dag så, av laks øre så produserer vi en 14 millioner måltider. Det er omtrent arealet på Andøya vi produserer på. Det som tar plass er ikke produksjonsområdene våre, men det er pålagt avstand mellom anlegg. Det skal vi huske på at vi mer pluss fortøyning
tar ikke stor plass i den store sammenhengen. Men Mattilsynets pålegg gjør at plass er noe som vi kanskje trenger mer av. Litt historie. Det var den gang. Det var nesten før min tid. Vi er oppe i 1,3 millioner tonn. Litt forskjell fra datiden. Som sagt, jeg kom inn i næringen her. Som jeg sier, aldri et kjedelig øyeblikk. Den gangen produserte de kanskje 40 metringer. Nå har vi 160 metringer. Vi er store, så tar dere fly til Oslo, så kunne dere gjerne tenke dere, nå sitter jeg i mer. Hele flyet er omsluttet det. Det er størrelsen, og antagelig vil ikke stoppe der. Vi produserer for nordmenn, ja. Men absolutt mestparten går til eksport. Og hvis dere ser de 10 største markedene her, så er det EU. EU er vår absolutt største markedet. 7 dager i uka, 52 uker i året, vil EU ha stabil leveranse. Vi skal fram med fisken. Vi har en logistikk PT som fikser det. Men fremover så har vi kanskje en utfordring. Ser vi på Trøndelag. Dette er tatt fra Marin Strategi Trøndelag. Der ser dere hva som er slaktet i Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag i fjor, altså 2015. I forfjor så ble det slaktet 60 000 tonn mer. Fra, vi kan ikke se på Trøndelag alene, vi må ha med i alle fall Nordmøre, Romsdalen. I alle fall Nordmøre, bare for her er interregionale biomassetak. Så noen ganger slaktes det mye i Møre og Romsdal, mindre i Sør-Trøndelag. Andre ganger ut fra utsettet, så blir det Sør-Trøndelag. Og det her er et uttrykk for at høst 14-fisken, store selskap hadde veldig mye av den i Møre og Romsdal, så da 2014-2015 så gikk det ned. Men ut fra kapasiteten PT, så kan vi tenke at det mellom 270 og 370 000 tonn skal produseres i Trøndelag ved dagens kapasitet. Legger vi sammen alle dere og alle andre som bor i Norge, så har vi ca. 350 000 tonn nordmenn. Det produseres kjøtt i Trøndelag. Mestparten av det skal til Europa. Da vil jeg også si at norsk landbruksproduksjon, rødt og hvitt kjøtt, ca. 360-70 000 tonn, det er det dere laver i Trøndelag av rød fisk. Så har vi en utfordring da. Var det Bergensordføren en gang sa i tiden, legg dere sammen for å bli flere. Vi blir flere i verden. FN sier sånn moderat at vi skal kanskje opp i 9 milliarder. Vi har behov for mat. Vi produserer ikke mat til fattige, til rike eller noe sånt. Hovedsaken er at vi produserer volum til et matmarked i verden. Hvem som enn kjøper det. Hvis vi ser litt fremover, så skal vi produsere mer mat, så er det sjøen som er grunnlaget. Det er bortimot alle enige om. Og da har vi en enorm mulighet i Norge hvis vi benytter den. Ut fra den SINTEF-rapporten, så 250 millioner omsetning i 2050. Det er en 5 ganger i forhold til i dag. Vi omsetter laks og ørret for 50 milliarder i fjor. Det er jeg sikker på at dere klarer. Forutsatt
rette rammebetingelser. Og forutsatt en del utfordringer er lagt bak oss. Jeg tenkte jeg skal kort gå gjennom en del. Først og fremst er målsetningen vår at sjømatproduksjonen skal være bærekraftig. Miljøforurensning skal ikke begrense muligheten for å produsere trygg mat. Og miljøforurensninger er todelt. Eksterne, ren sjø som produksjonsforum og egen forurensning. Vi skal ha et miljø som gjør at vi kan produsere trygg mat. En av hovedutfordringene som dere alltid møter, det er lakselus. Der er det mattilsynet som har, hva skal jeg si, rammende forvaltningen av det. Det her er bare en kort oppramsing av de viktigste, hva skal jeg si, rammebetingelsene som skal være til stede. Tenkte jeg kort å si, det her er fjoråret, og alle blir vi opptatt av hva vi ser i avisen, og kanskje politikere blir også påvirket av det. 85% av oppdretterne i fjor holdt seg under grensa. Nordmøre og Nord-Trøndelag hadde problemer. Det ser du igjen der. Men 2015 var vel en av de laveste luseårene vi har hatt. Og det er sånne ting som glemmes. Det forventer jeg liksom av blant annet av beslutningstaker at du skal prøve å se helheten og ikke bli overbevist om bits and bytes. Selvfølgelig et mål med lave lusnivåer. Og innovasjonsevnen i denne næringen, som jeg sier, 32 år, jeg tror aldri jeg har opplevd et kjedelig øyeblikk, nedturer, ja. Jeg har tilbrakt 24 timer på kontoret i rundt FOS-konkursen, hvis dere husker den, og oppdretteren var ikke overrasket at jeg tok telefonen klokka 4 om natta. Så det har vært litt opp og ned, men innovasjonsevnen har alltid vært stor. Her har vi forskjellige muligheter for ikke-medikamentell behandling av lus. Det er det vi må over på. En del som sitter i salen her som har investert i noe av det her, tror jeg. Den der har vi hatt med oss siden 80-tallet. Fikk en boost på 28-27. Og i dag brukes den av 60% av anleggene våre. Den der som har mest penest, den kommer som et skudd nå. Ellers er vel de andre som har brukt før. Vi satser veldig mye på forskning. Her har vi brukt fra egne midler 150-200 millioner. Veldig mye går til rensefisk. For å løse det, skal vi se. Det er det vi liksom har lent oss på. Og det fleste av de her i redskapskassa er utbrukt. Rensefisk har vi hatt med lenge. Det her har vi ikke brukt så mye før. Vi skal over på det her. Og vi er veldig godt på vei. Så i mitt hode så blir 2016 antallet en sånn overgangsår. 2017, la oss si at da er vi stort sett der vi skal være. Vi klarer å holde lusa. Da har vi i alle fall løst et av problemene som politikerne sier at vi må løse for å få videre vekst. Har vi rømming, da den der fisken skal vi holde der og ikke der. Og vi er jo på vei der også. Rømningstallene går ned, men det rømmer alt for mye fisk i forhold til, hva skal jeg si, den der pushen vi får fra de som, nå er jeg veldig stygg, de som tenker rene raser i rene elver.
Men alt vi gjør på anleggssertifikat, fortøyning, når jeg begynte, så kunne du egentlig som en bil, hvis dere tenker det, at nei, motoren kjøper der, karosseriet kjøper jeg hos den andre, hjula kjøper jeg tredje sted, og så setter jeg sammen selv. Det kunne vi gjøre før. I dag kan vi ikke det, da skal alt sertifiseres som en enhet. Og det hjelper. Antall rømt fisk i elv går stedig nedover. Så den har vi også løst, men så tok jeg med den her bare statistikk sett under ett. Skal den være litt forsiktig med hvis vi tar bort Tana, som er den største elva. Så har vi en økning i fangst i elv. Tar vi med den der, så vil ikke kurven se like pen ut. Det er sånne ting som jeg mener at den må være obs på, også når den legger rammebetingelser for næringen. Den her tror jeg kommer. Vi produserer 1,3 millioner tonn. De ekskrementer, utslipp, skjer å forklare både politikere og allmuen at vi opererer i en av de, ja, for det første kanskje en næringsmessig ørken, for det andre en utvinningseffekt som du overhodet ikke finner på et jorde et eller annet sted i Norge hvor det er spredningsareal. Men den tror jeg at vi kommer til å få mer push på etter hvert. Vi er nødt til å bruke overvåkning og liksom hele tiden dokumentere at dette ikke har noen negativ effekt. Gjør vi ikke det, så vil det her bli tatt, eller vi blir tatt på det. Stort sett så er det veldig bra nå. Vi bruker den her NS9410-standarden. Og med jevne mellomrum undersøker bånd under og i området. Stort sett meget god standard og god. Når du får meget dårlig og dårlig, så får du beskjed om å tiltak for å gjøre noe. Og oppdretteren selv er jo interessert i det. Du skal ha et best mulig område å drive oppdrett i. Tenkte jeg kort å si settefisk, hvis vi skal opp. For det første så går vi mer og mer over til rasanlegg. Altså resirkulering. Det vil si at vi har mindre brukt for vann. Vi har mindre brukt for gjennomstrømning. Men skal vi opp i 5 millioner tonn, så skal vi ha en tredobling av settefiskproduksjonen vår. Og det skal bygge store settefiskanlegg på land i nært sjø selvfølgelig, med vann, selv om ikke mye. Og i dag så produserer vi vel en 350 millioner settefisk. Så det vil være en utfordring. Vi får ikke noe vekst hvis vi ikke klarer det, så kan vi gjerne si at en del av den fisken nå skal kanskje opp i en postbålstørrelse på en 7-8-900 gram. Det vil være en utfordring også i forhold til hvor vi skal plassere det. Fikser vi det? Ja, for det er selve grunnlag for produksjon. Veldig ofte så snakker vi om matfisk og mærer og sjø. Vi er nødt til å ha settefisk for å begynne med noe. Fôr. Her er en fra NIFES. Du ser, så kommer landbruksprodukter, avfall, inn. Fiskeolje øker antagelig. Vi har en ressurs, altså resirkulering av avfall fra oppdrettsnæringen er bortimot 100%. Der tar vi vare på alt. På hvitfisknæringen så har vi et stort potensial, og internasjonalt, hvis vi hadde tatt vare på all avfall fra fiske verden rundt, så har vi en fôrressurs. I tillegg så har jeg veldig tro på at, egentlig så tror jeg ikke at fôr vil bli så veldig begrensende. Innovasjonsevnen, forskning, mulighetene, når noen har brukt for det, er stor bakover. Så
Så når noen sier at ja, fôr vil være det, så er det et verdensmarked. Det er snakk om pris, og det er snakk om alternativer, og det tror jeg blir drevet framover av en produksjon. Vil jeg kort ta med myten om antibiotika? Den er vi nødt til å ta. Hvordan klarer vi å overbevise folk om at det ikke er som i 87? Altså, vi bruker omtrent ikke antibiotika på fisken i dag. Vi bruker 500 kilo, tror jeg. Hvis vi ser på den, så setter vi litt i perspektiv. Det er omtrent det samme i dag. 60 000 kilo. Mestparten går til human. Mye. Mye større sjans for at naboen har brukt antibiotika de siste uka enn enhver laks fra norsk oppdrett. Så er det veldig populært fra A, B og C kjendiser i Oslo, altså fleiper litt med det her, sier jo kanskje litt om oversikten. Så den i forhold til det, jeg sier jo litt sånn at ja, sjømatnæringen er til stede fra Båtsfjord til Stavanger. Vi er sjelden til stede i trekanten Lillehammer, Halden, Kristiansand. 70% av befolkningen bor der. Veldig mange av dem har politisk innflytelse. Når det er politikere fra Østerdalen uttaler seg om havbruk, så kan jeg ikke si at det er akkurat kunnskapsbasert. Der har vi en utfordring. Skal vi ha med folket bak oss, så bør vi være mer til stede der. Arealer. Det er også en delvis politisk greie, synes jeg. Vi produserer mat, vi setter fotavtrykk. Det er ingen som ser noe sted at matproduksjon ikke setter fotavtrykk. Det vil være et valg mellom en eller to en gang iblant. Det er jo litt rart, den har jeg ikke sjekket, men jeg bare tenkte på at ingen av oljeplattformene våre er visst nok i konflikt med fiskeriene, hva fordi jeg har plassert her. Det tror jeg er en politisk avgjørelse, at her avveier man ting. Og det tror jeg også bør gjøres her en gang iblant. Samtidig, vi blir færre lokaliteter, men vi skal ha de beste lokalitetene, og lokalitetene våre vil bli større. Alt jeg sier nå, så tenker jeg at ja, han tenker kun sjø. Ja, å produsere 1-5 millioner tonn laks ørret på land, da tror jeg rasering av kysten vår vil være såpass stor. Samtidig så får vi antallet masseuttak som kunne bygge en firefelts fra Tromsø til svenskegrensa. Og det tror jeg ikke det er politisk vilje for. Så jeg tror at sjøbasert på en eller annen måte vil være hovedsaken fremover. Tenkte jeg kort transport, det her er fra Transportøkonomisk institutt, som vi skal snakke om i dag. Her ser dere transportårene. Hvis vi tenker sånn over Svinesund, så hadde du sittet på Svinesund og tatt, sånn fra gamle dager, vet du, nummer på biler, så kunne du tatt en trailernummer hvert 12. minutt fylt med laks. Døgnet rundt, 365. Julaften kunne du sitte der og går en trailer hvert 11-12 minutt, 20 tonn. Jernbane, Are Arctic Rail, den her som går, den er sprengt for så vidt. Og som vi sier at den laksen skal frem. Det er noen som venter i andre enden. Hvis det blir en skogbrann her, typ i Australia, hvor går den fisken da? Det er noen som venter i andre enden. Og det vil si at bilen på en måte er fleksibel, den finner omvei. Det er ikke så mye omvei å finne her. Den her lille der på Dovrebanen, mestparten, ja, Dovrebanen, når er den fra? 1900 omtrent, ikke reparert etter det. Altså, vi har ikke en logistikk, teknologi eller grunnlag for en veldig stor økning PT. Ja, dere kjenner jo igjen Rørvik der, og Hitra Frøya der. I Trøndelag så har vi tre slakterier der. Vi har et bitt litet der, og tre der.
Det her går over Dombås og ned. De der tre der, eller i det området, som jeg sier, 450.000 tonn, det skal ut 24 timer i døgnet. Hvordan gjør vi det? 130? Ut fra Transportøkonomisk institutt 2013-tall. Ja, egentlig... Den kan jeg sjekke, Lisbeth. Men hovedsaken er, vi har ikke veier som tåler dette. Vi står fast. En annen ting. Vi har en nullvisjon på rømming. Norge har en nullvisjon på drepte i trafikk. Skal vi godta alle de utforkjøringene? Altså, det er ikke så artig å kjøre en polo som møter en 20-tonner på ville veier. Eller en 30-tonner på ville veier. Det er også sånn vi bør tenke på i den store sammenheng, synes jeg da. Så det sier kvaliteten på det vi skaper er i verdensklasse. Da må logistikken være det. Vi er vel antagelig ikke der i dag. Og vi er i alle fall ikke skodd for en dobling, tredobling av volumet. Og så kan vi se litt fremover da. Hvis markedet aksepterer frossenfisk. Jeg mener jo at teknologi, logistikk, teknologien på innfrysning, opptining, ivaretar kvaliteten på fisken i dag. Men det sitter i huet på at fersk er fersk og frossen er frossen. Den dagen så har vi en helt annen logistikkutfordring som kanskje er lettere enn i dag. Kanskje vi burde jobbe med markedene. Derfor, fleste av oss kjøper kanskje unntatt de som har direkte tilgang, da, frossenfisk i butikk. Og det, på frossenfisksiden så er det skjedd utrolig mye de siste årene. Trøndelag så har vi hele verdikjeden. Vi har service teknologibedrifter, vi har kompetanse, forskning, utvikling. Egentlig så er vi utrolig godt skodd. Så vis de vinterveien. Her er det muligheter. Og skal vi nå 550 milliarder i 2015, så må vi ha en god forvaltning. Vi synes ikke vi har en god nok forvaltning i dag. Vi har en fragmentert forvaltning. Vi må ha arealtilgang. Nasjonale retningslinjer hjelper lite når kommunen kan gjøre som de vil. Næringsnøytrale bærekraftsprinsipper, den er veldig fokusert på miljø i vår næring. Samfunnsøkonomi burde være også fokusert. Vi skal få kontroll på den. Skal vi nå det, må vi opp i 4% årlig vekst. Den der tror jeg er nesten. Det vil alltid, her er mange som lever av konflikter. Og de vil gjerne leve videre. Aktive politikere, politiske mål må gjenspeile seg i administrasjon og forvaltning, noe vi ikke synes gjør. Så rammene er ikke alltid tilpasset av vekstambisjonene. Den der ble satt opp før, tre og ikke etterpå. Og vi har tradisjonelt, vi har alt det som liksom under de her utviklingskonsesjonene søkes på nå. Så egentlig ser jeg ingen grunn til at vi ikke skal kunne øke. Jeg ser ingen grunn til at de problemene jeg har vært borte på blir løst og er under løsning. Vi har folk, vi har vilje. Med dagens priser så har vi penger. Dere har penger. Så her har vi alle muligheter, så takk for oppmerksomheten. Takk for interessante tall.
Vi har tid til noen korte spørsmål ifra salen, hvis det er behov for det, ønske om det. Hvis dere gir et lite pek, så kommer vi sprengende med en mikrofon, så de som følger konferansen på web-tv også får høre spørsmålet. Ikke det? Da har jeg et... Jeg har et spørsmål. Det du sier er egentlig at vi kommer til å overvinne de utfordringene og problemene som vi hører mest om, altså lus og det som myndighetene sier er forutsetninger for å vekse i sjømatnæringen. Hvor viktig tror Sjømat Norge at sjømateksporten i 2050 er for Norge som nasjon? Nei, jeg vil jo anta at kanskje hvis oljesektoren har den samme utvikling som i dag, så vil sjømatnæringen være den største, vil jeg tro. Men gass og olje skal vi leve lenge på ennå, og det er ikke noe mål i seg selv å overta nummer én. Målet vårt er å produsere helsemat til et, som jeg har visst, at det er et marked der ute, det er et sug i markedet. Vi kunne produsert 3-4 ganger, kanskje dagens volum, og enda fått det ut i dag med gode priser. Så kan hende vi er nummer to, men vi vil være kanskje som vi har vært en stund, med all industri rundt det som opprettholder kysten som riksveien. Men hvor viktig er da effektiv logistikk fra slakteriet og til markedet for å kunne realisere det her vekstpotensialet? For du ser jo at de andre utfordringene, de kommer jo til å løse lusa allerede til neste år. Ja, det her kommer til å bli produsert fra Varangerfjorden ned til gamle Hellesund, for å si det sånn. Og markedet krever fersk, muligens frossen fisk av høy kvalitet. Prompt. Har vi ikke logistikkløsningen på plass, så klarer vi ikke det her. Så enkelt er det. Uten transport som gjør det effektivt, kostnadseffektivt, trygt, frem til nå er Europa hovedmarked. Så hvis vi satser på det som det, så er transport, uten transport, ingen marked. Det er så enkelt. Nå skal vi få se på effektiv logistikk. Jeg må bare si at hvis du ser på verdensbasis, så har vi hele Asia. Der er et par, 3 milliarder folk som gjerne kunne spist norsk laks etter hvert. Der har vi et enormt marked. Men da må vi ha frossen. Du skal få røyka laks som et lite minne fra Rørvik, og den er vi ganske stolt over. Den har tradisjonelt merkevarenavn som er helt nytt. Rørvik. Og så kommer laksen da fra andre siden av Næresundet, fra Sinkaberg. Takk skal du ha. Tusen takk. Da skal vi over til en av sjømatprodusentene, Lerøy, hvis neste mann kan komme og få på seg en mikrofon. Så skal vi få presentasjonen. Et ord blir stadig mer brukt og mer elsket, og det brukes både av sjømatnæringen, av sektormyndigheter, av politikere og av miljøorganisasjoner, og det ordet bærekraft. Og alt som er bærekraftig ser ut til å være lov. Bærekraftig utvikling, det handler i utgangspunktet om to ting. Det ene, det er å imøtekomme dagens behov. Og så skal man nå passe på at man ikke ødelegger for at de kommende generasjonene får dekket sine behov. Og i den sammenhengen så er miljøspørsmålet, det står sentralt.
Det da Sven Amund Fjellvær, administrerende direktør i Lerøy Midt. Og i dag skal han fortelle oss hvor viktig miljøet for Lerøy. Vær så god. Takk for det, og takk for innbydelsen. Det bestandig trivelig å komme til Rørvik. Tusen takk, Knut, for du tok jo alt det som har med miljøet av. Så jeg ferdig, egentlig. Og det bra, for at når jeg begynte å lage presentasjonen, så synes jeg det mye artig å snakke om logistikk og transport, eller miljø. Vi jo selvfølgelig opptatt av miljø i Lerøy, men skal vi sette og ramse opp det, så tror jeg dagen har gått. Så jeg kommer fort inn på det, så jeg har lagt litt rann hva jeg tenkte å snakke om. Litt om Lerøy Seafood Group, og spesielt firma hos meg, som er Lerøy Midt. Litt om miljø og bærekraft, selvfølgelig, og det er store titlen som jeg er inne om. Men mest om transport av, og eksport av sjømat fra Norge, både på langs og til vanns. For det synes jeg er forferdelig interessant, og som Knut sier, så vi skal øke her betydelig, og vi får sikkert noen utfordringer, men jeg er ikke så forferdelig redd for dem. Så nå det er sagt. Lerøy Seafood Group, det er børsnotert, verdens nest største oppdretter etter et annet litt større firma. Vi er 2500 som jobber her. På farming, altså med oppdrettssida, så er vi 1200-1300 stykker. Vi har nå videreforedling, ca. 500. Og så har vi mye folk som selger og distribuerer fisken for oss. Rundt omkring i hele verden. Litt om Europa. Vi, som sagt, vi eksporterer over hele verden. Men vi er ganske stor på blant annet videreforedling i Europa. Stor i Norden, men også stor i Frankrike, Nederland, Spania, Portugal. Og det er litt av poenget mitt i forhold til når vi snakker grønn transport. Det bør legge til rette for sjøverstransport, som vi har vært litt opptatt av etter hvert, med at vi har faste leveranser inn til et europeisk marked som får jævnlige leveranser, og det tror jeg er viktig for båttransport, at vi har regulære ruter som transporterer fisken og kommer frem til kunden til rett tid. Lerøy har vokst utrolig bra de siste årene, spesielt etter de kjøpte Lerøy Midt når Lerøy jobbet før. I 2003 da gikk de for fullt inn i oppdrett, og som vi ser, tallene har øket utrolig bra de siste årene, og nå passert rundt 13 millioner. Milliarder, unnskyld. Oppdrett i Norge. Lerøy har i samarbeid med SalMar litt oppdrett i Skottland. Shetland og Skottland. Men mestparten av produksjonen skjer i Norge, i de tre regionene der. Jeg skal konsentrere meg om Lerøy Midt, som jeg kjenner best. Og det er jo det som er temaet her i dag, når vi er i Midt-Norge. I Lerøy Midt så er vi ca. 500 ansatte som jobber hver dag med laks. I hvert fall når vi kjører for fullt. I dag er vi kanskje litt mindre, men rundt 500. Omsett for oinkvendt til 3 milliarder. En sånn passelig stor pølsebutikk for oss. Vi har området fra egentlig Nordmøre, litt sør om Hustadvika, men mestparten nord for Hustadvika, opp til så langt da, opp til Fosen. Så er jo Sinkaberg som er en god samarbeidspartner for Lerøy som sørger for det oppe i området her. Men har jo ikke noe med oss å gjøre, med veldig gode kamerater da. Det har vært sagt at oljen går ned, og havbruk skal opp. Og jeg er fortsatt enig med Knut om at det ikke er noe med å gjøre at oljen skal gå ned, for at vi har levd veldig godt med olje, og vi trives med det. Og jeg tror det er det som er grunnlaget og mye til så godt vi har det i Norge, for vi har det utrolig godt når vi begynner å tenke etter i forhold til mange andre folk i verden. Vi har sett rett og slett på en grønne gren, og oljen har vært med å gjøre oss dit. Men vi håper jo at havbruk og eller sjømat generelt skal være med og hjelpe oss enda mer, slik at vi fortsatt kan ha det godt. Og vi har jo havbruk med laks og laksefisk, skal jo selvfølgelig vekst, men det er jo også veldig artig å se at vi har alger,
annen sjømat, som i hvert fall jeg har tro på, kommer til å bety mye fremover. Og så er det lite paradoks med at vi skal vokse så mye, og vi har vokst ganske mye siden vi startet opp på 70-tallet, men de siste 5-6 årene så er det full stopp i produksjonen. Og så har vi ambisjoner om å femdoble i løpet av 30-40 år. Det har vi gjort mange ganger fra 70-80-tallet, men så er det om å legge her til rette slik at du kan fortsette med det. Det er det som blir spennende. Bærekraft og miljø er selvfølgelig viktig for Lerøy, og vi holder på med det hver dag. Det er tankene våre hver dag. Men så er det litt sånn at det er mange som tenker kun det, og det går ikke. Altså, vi skal ha litt med det sosiale, altså folk rundt oss, de som jobber til oss, folk rundt oss i samfunnet skal ha det bra, samfunnet skal fungere rundt oss. Vi er nødt til økonomi i det. Hvis vi ikke får helt til å lønne seg, så får vi ikke holdt på mange år. Da kommer storinnskriveren og banker på døra. Jeg har vært ut for det, så det finnes ikke artig i hele tatt. Noen som tror at det er artig. Og til slutt, selvfølgelig miljøet rundt oss. Det må være på plass, og vi, spesielt vi som er havbruksnæringen, vi lever av at vi skal ha et godt miljø rundt oss. Og da først når alt er der, jobber sammen, så har vi en liten prikk inne her som er bærekraft. Så enkelt vil jeg si det i dag, i stedet for å begynne å ramse opp alt vi holder på med. Men så må jeg selvfølgelig benytte anledningen da, når at vi har så fint publikum og sett så stilt og rolig å høre på. Dere med miljø og bærekraft, det er jo av og til blir det leit å høre på det, om det, og snakke om det. Alt og all er miljøvennlig. Oljeutvinning er miljøvennlig, de finner alltid et eller annet argument. Flytrafikk er også miljøvennlig og bærekraftig. Tror det er den som vil. Så jeg tror vi må litt passe oss litt, og at vi ikke bruker opp dere begrepet der, for det er jo et viktig moment, og et viktig begrep, men pass på så ikke vi bruker det opp, slik at det mister hele betydningen. Da blir det bare et tull. I Norge er vi ca. 500 millioner innbyggere av jordens befolkning på 7 milliarder. I Norge er vi veldig flinke på miljø. Jeg tror alle sammen har resirkuleringsposer i kjøkkenbenken sin. Vi har i hvert fall 3 forskjellige fraksjoner vi sorterer i. Vi passer på bilene våre og alt det der, og det er veldig, veldig bra. Men i den store globale sammenhengen så er det kanskje ikke der vi redder verden. Men selvfølgelig skal vi være med og gi et godt eksempel. Det betyr noe. Det tror jeg ikke. I Norge, vi som er så heldige, vi bor i Norge. Vi bor i et langt, stort langt og et lite forfolket land. Og jeg tror vi er nødt til å skille litt i forhold til dem som bor i byer og tettsteder. Og vi som bor, vi er så heldige vi bor på Hitra, Frøya, Rørvik. Vi er skyveldige, tror du meg. Vi som får anledning til å bo på sånne plasser, og hvor godt vi har det. Jeg tror det at det ikke ønskelig at alle skal flytte til Oslo, eller Trondheim, eller Tromsø. Vi skal ha folk overalt. Det koster litt, selvfølgelig, men det er utrolig trivelig, og det er lønnsomt for landet. Jeg tror vi er nødt til å skille litt i forhold til hvilke miljøtiltak vi tar i forskjellige kategoriene, alt etter hvor vi bor her. Og jeg sier det, jeg har sagt det flere ganger, at det er et lite paradoks at det er faktisk oljen som har gjort det at vi har råd til å koste på så mange forskjellige miljøtiltak. Sikkert noen som er fullstendig uenige, men det er jo sånn at vi alle sammen liker å reise. Vi kjører bil akkurat dit vi vil. Vi tar og kjøper oss en flybillett, vi flyger akkurat dit vi vil. Vi legger opp bommer, vi lager piggdekkavgift, vi gjør alt mulig rart. Folk gjør akkurat som før, betaler mer. Vi har råd til. Sånn har det vært i Norge.
Et lite eksempel. Det er noe som heter en sånn flightradar som du finner på internett. Du finner alt mulig rart på internett. Tirsdag klokka 12 så gikk jeg inn og kikket på den. I Norge så er det noen fly som er på lufta hele tiden. Hvis vi kikker på verden, så er det litt flere som er i gang. Og så er det vi i Norge som kjører flysettinger på 80 kroner. Prøv å se litt rann. Kanskje vi skal begynne en annen plass, men det er sånn. Vi skal produsere femdobbelt i forhold til i dag. I tillegg til at vanlig tradisjonell sjømatnæring skal opp med alt mulig interessante arter. Krabber, skjell, alger, vanlig kvittfisk. Alt det skal vei ut. Vi skal selge. Vi er 5 millioner, vi klarer ikke dette opp. Det er nyttig. Ikke sjans. Selv om mange av oss liker både skrev og lever og alt mulig. Og vi får mange utfordringer, blant annet transport. Vi produserer den maten her i et område som det er lite utbygd transportmuligheter for her. Det vet vi. Det er som regel den første kilometeren, eller den første mila som er problemet med å komme seg ut med varene våre. Vi kjører oss bort i svingen. Eller vi kjører oss ut før vi når E6 eller Riksvei 3 eller hva som helst. Det er problemet med legg. Vi skal ut med stort sett ferske varer. Jeg hører en Knut si at vi skal tilbake til frosse. Så langt har utviklingen gått andre veien. Vi har gått fra frosse til fersk, og jeg tror den utviklingen kommer til å gå videre. Mulig at vi er nødt til å fryse noe for å få ut alt, men de kan jo gå på en hvilken som helst Rema-butikk, eller en menybutikk, eller Coop, eller hva som helst, så finner de fersk fisk i disken. Det er jo en kjempemulighet. Det er ikke alle som bor på kvarbenken, og det er muligheter for å kjøpe fersk fisk overalt i Norge. Som sagt, vi skal ut med ferske varer, og de må ut fort, sikkert og effektivt til en mottaker. Og da snakker vi ikke bare bil. Vi må bruke de transportmidlene som er mulig til en kvar tid der det passer best. Noen passer bil for, noen passer båt for, noen passer bane for, noen passer fly. Og ene kan ikke erstatte andre. Alt må samkjøres. Midt-Norges havbruksproduksjon. Hør meg litt lokalt, for jeg synes det er artig, for det er her vi er best på havbruk i Midt-Norge. Jeg nikker på over oppdretterne vi har med planer nå. Og det er bra. I 2050, hva skjer her da? Hvis vi femdobler overalt, jevnt overalt i hele Norge, så er det vi som sitter med Norges produksjon i 2015. Alt det som vi produserte i 2015 skal produseres i Midt-Norge om 30-40 år. Hvis det SINTEF slår det. Den SINTEF-rapporten. Noe å tenke på, gutta. Vi må begynne å lete etter lokaliteter og drive her litt smartere. Men jeg mener at vi har muligheter og kapasitet til å gjøre det, hvis vi får lov. Og alt ligger til dette, som Knut sa, så det er mye som skal ordne oss underveis. Og før vi kommer i gang, kanskje med veksten. Men jeg tror vi klarer det. Og det er en utrolig til innovasjonsemne i næringen nå. Ja, vi har midler, vi tjener bra. Vi bruker mye penger til å ordne oss for fremtiden. Og det er veldig bra. Det er en ting, og vi er veldig dårlige til å fortelle omverdenen rundt det, om det. Det er nesten bare havbruksnæringen som er tatt hjelp på, sånn som vi er. Så det må vi bli flinkere. Men jeg synes det er en kjempemulighet for verdiskaping fremover. Så har vi andre sjømatnæring og nye arter. Og selvfølgelig krever dere gode og miljøvennlige logistikkløsninger i fremtiden. Helt klart. Som sagt, vi må ut av Norge med det. På et eller annet vis.
Så har vi en god kar, en flink, fornuftig kar, som heter Karl Almås, som jobber i Sintef. Og han sier det at oppdrettsnæringen sprenger veikapasiteten. Det er sikkert noen år siden, for det står at det har gått ut 60 000 vogntog. I 2050 skal vi ut med 300 000, og vi vil sprenge transportkapasiteten til lands. Hvis vi har gjort sånn, så har han sikkert rett. Men i løpet av 30-40 år så må vi klare å få til det der. Så dere, om vi er enige, er ikke enige. For vi kommer til å bygge ut transportkapasiteten stadig vekk, ettersom behovene er. Og det må jo være en kjempemulighet at vi bruker de kapasitetene vi har til enhver tid. Det er jo veldig som er. Vi skal være kjempeglade for at det er full fart på både vei, bane og sjø. Men vi er nødt til å være forkant selvfølgelig, for vi bruker en god del tid for å lage det veien. Så vi er nødt til å være frem på. Og så en liten bunn i forhold til sånn som vi opererer ute i utkantene. Vi må bare innrømme at vi er en utkant selv om vi ikke liker å si det. Men IT-kommunikasjon er veldig viktig for oss etter hvert. Og vi blir hengende etter der, så taper vi i verdenskonkurransen. Så det må vi bygge ut. Og ikke se her som et problem med transport, men se det som en mulighet. Vi skal ut og fram. Litt i forhold til Midt-Norge igjen, altså Hitra og Frøya. Det er tre store selskap som opererer der. Vi slakta i fjor ca. 250 000 tonn i området, altså i landført. Ca. 60% gikk til EU, ca. 150 000 tonn. Her er grove tall, så ikke arrestere meg etterpå, men vi bommer ikke så mye. Det tilsvarer ca. 14 000 vogntog i året, men det er hvis det er rundfisk. I området her så er det ganske stor bearbeiding, kanskje 30-40%. Som går til bearbeiding, som halver volumet. Så det er den som skal tenke å lage båtruta, må tenke litt på det. Men hvis vi har gjort om her etter vanlig vogntog, så er det 55 vogntog per dag ut av Hitra Frøya-området. Det er tre store slakterier der. Verdier for 8-10 milliarder førstegangsverdi, minst. Så er det havneutbygging. Bil, bane, båt. Vi ser at hvis vi setter inn båter, så får vi ut mye mer volum på kort tid. Og det er det som er resonemanget mitt til slutt. Vi har bygd ut på Hitra i de siste årene utrolig mye. Jeg får sikkert mer detaljer etter hvert. Kysthavn. Vi får se bildet etterpå. Vi har utbygd et industriområde. Store aktører har kjøpt tomt. Jeg presenterer at vi har kjøpt tomt, og vi forbereder oss på fremtiden. Ikke noe som er vedtatt utbygd, men vi har kjøpt tomta. Og det er et ledd i å tenke litt fremover. Marin har også gjort det, eller Mitt har gjort det. Vi legger midt i Trondheimsfløya. Riksveien går her, før den kommer opp til Rørvik. Alle båtene som går nord-sør går her. Lett adgang og et logistikk knutepunkt. Så har vi en drøss med pre for vogntog. Vogntog, det er faktisk veldig effektivt. Etablert, rast ut av marked, fleksibel på lastestid til takle endringer om det er underveis. Vi kan laste opp en bil på Hitra, og vi trenger ikke å sende før ned i Oslo, eller kanskje Danmark. Det går. Da har vi litt større utfordringer med båt. Vi kan boke og avboke uten kostnad, og vi kan kjøre fra rampe til rampe. Båt, det kan vi avlaste veinettet. Som sagt, det er første kilometerne som er problemet for de fleste, før de kommer seg inn på hovedriksveinettet. Tar vi en båt, så løser vi det problemet, og vi løser også mye interntrafikk i lokalsamfunnet. Biter av frøen, når vi frakter 250 000 tonn fisk inn på det smale veien vi har, og det er sikkert ikke noe mye likere i Rørvik her, så har vi noen utfordringer når de kjører tett forbi skoler, barnehager, kommunesenter, alle veien går innom sånne ting. Jeg tror at båt har noe pre.
Som sagt, vi har en del direktebiler som med fordel kan ha brukt båt på. Vi kan samle volym fra flere havner. Havner Rørvik, Vestlandet. Men ikke for mange anløp. For da tar det alt for lang tid. Så en kombinasjon av bil, bane og sjø tror jeg er helt nødvendig for å få dette til å gå sammen. Ja. Her er noe som transportørene må tenke på. Altså, jeg tror de fleste produsentene ikke har noe stort ønske om å gå inn i logistikk. Det er en tjeneste vi kjøper, som vi etter min mening betaler godt for, som de bør komme opp med noen løsninger som er akseptable for oss, og en pris som er god. Og det må være en kjempemulighet med så store volum. Men i hvert fall så er det sånn at det er tilpasset oss litt rann. Leveringstidspunktet spesielt. Det må være i rute. Vi kan ikke risikere at 3000 tonn er på avveie i 14 dager. Det går ikke med fersk fisk. En trailer kan gå i grøfta, det er greit. Vi kjører bare en ny en, men en båt som er borte i vekka, den da sliter vi. Ja, returfrakt. Det har jo litt med redde å gjøre, og det blir deres oppgave. Og ikke minst pris per kilo. Vi betaler ikke dobbelt. Bare så den som prøver å rekne kan bare glemme det. Da kjører vi heller bil. Og jeg tror kanskje for å komme i gang, at vi kommer gjøre et eller annet for å et lite premium da. Og kanskje et offentlig incitament i forhold til kanskje om det er tilskudd i oppstartsfasen for å få det i gang. For jeg tror det går an å gjøre det. Altså, vi har holdt på å selge laks og ørret til Europa i 30-40 år. Og har brukt bil. Og det kommer til å fungere fortsatt. Men for at vi skal endre på det, så må vi kanskje hjelpe litt. Fødselshjelp. Og så liker vi det at det er flere som er interessert i volumene våre. Vi skal ut i verden med det. Jeg tror, som du før sagt, at dere med direkte, nå har vi Rørvik, og jeg har tatt det opp i Rørvik og ned til Europa, en eller plassen, men ikke for mange sier det. Det går ikke at alle havner, at den båten skal inn i alle havnen, det går ikke. Så det vi har litt til dere i Trøndelag akkurat nå, med at vi kan selvfølgelig kjøre det to store havner i Orkanger og Trondheim. Vi kan selvfølgelig kjøre bil inn til Orkanger og så ta båten ut igjen, så vi ender på samme plassen som vi startet. Det skal være veldig gode grunner til at vi vil gjøre det, men det kan hende at den finnes, det er fint. Vi har hatt tema på 15-20 år at vi skal ut på båt. Forskjellen tror jeg er at vi har utbyggingen. Her har vi Hitra kysthavna for vår del i Midt-Norge på Hitra-Frøya-området, Innesyr-området. Vi slipper all interntrafikk på Hitra og Frøya, og det må være lett å komme seg ut i havna med det. Og med forbud mot utfordringer og ting tar tid, de tre tiderne som er kjent, så tror jeg at herre går an å få til. Takk for meg. Du blir jo sikkert ekstra glad for å få Silkeberg-laks røkt på Rørvik. Tusen takk. Takk for en ganske klar og tydelig bestilling til dem som jobber med transport av norsk sjømat. Vi er kommet til lunsj. Vi skal ut døra vi kom inn og få sjekke ut hva, hvis vi får opp bildet av den her. Han til høyre her er da kokken Andreas Holmbo. Han liker å leke seg med både kjente og ukjente råvarer. Og det som er kjekt er at det alltid, helt utelukkende, så ender det med noe godt da. Og det gjør det i dag også. Han har selvsagt under Skreifestivalen brukt skrein. Og så skal vi få en sjokoladepudding til slutt. Vi er 4 minutter over tida, så vi ser at vi møtes her 13.20. Og da må vi være klar til både ferdig røyka og ferdig eti og ferdig prata. For da skal Lisbeth opp og prate. Ja. Forsamling. Det var jo
litt snodige. Det var på akkurat denne konferansen at logistikken rundt desserten skulle bli forsinket. Men jeg rekner med det smaket godt. Vi er 8 minutter på bakfoten, så vi kjører rett på neste foredrag. På mandag så presenterte transportetatene det faglige grunnlaget for nasjonal transportplan. Der blir det jo mye spennende for mange i den salen her fram til den skal vedtas. Spørsmålet på denne konferansen er jo mer om asfalt enn nok til å møte veksten i sjømateksporten og til å nå sjømatnæringen sine egne miljømål. Lisbeth Berg-Hansen, hun kjenner sjømatnæringen veldig godt. Hun sitter i dag på Stortinget for Arbeiderpartiet. Den tidligere kyst- og fiskeriministeren vår mener at det allerede har vært lagt godt til rette for å ta i bruk Riksvind 1 og i sjømatnæringen. Vær så god, Lisbeth. Tusen hjertelig takk skal du ha, og tusen hjertelig takk for invitasjonen til å få komme hit og snakke om noe som jeg virkelig brenner for. Så må jeg også si at jeg synes det er utrolig trivelig å komme hjem, selv om det nå da står i avis og dag at jeg ikke vil bli ordentlig trønder. Så føler jeg meg veldig, veldig hjem når jeg er på Rørvik, og det er jo ikke så mange år siden jeg har kontor på andre siden av Sunde her, så det å sette og se både på skipsfarten og se på Nordveg fra det kontoret jeg da har, som en for øvrig en Finn har overtatt nå, det var en god tid. Så synes jeg det er særlig trivelig å bli invitert siden jeg faktisk var den siste kystministeren som landet hatt. Så må jeg jo innrømme at det er jo da smått surrealistisk at Norge med sin vanvettig lange kystlinje ikke skal ha en kystminister lenger. Men vi har jo ikke engang et fiskeridepartement. Havlandet Norge har jo ikke det, så da kan jeg vel ikke forvente å ha kystminister. Men hver enn det er, nå bryter jeg et prinsipp som jeg egentlig har, og det er å snakke, snakke om folk som ikke er til stede for å forsvare seg, men det bryter jeg nå, og det er rett og slett fordi at jeg opplever at vi har en minister med ansvar for det området som bryr seg mett på ryggen. Og når jeg bryter prinsippet om å kritisere noen da ikke får være her og ta i gå i rette med meg, så er det rett og slett for at jeg vet at han har endelig fått mulighet til å være her, hvis han har prioritert det. Men lett meg å innledningsvis få lov å berømme initiativtakerne til konferansen. Nord-Trøndelag Havn Rørvik med Paul Ingvar i spissen. Og hvis alle har hatt samme steierevne som deg og dere, og da vil jeg også ta med en Oddvar Bakke, som sitter bakom deg, ja, da har det allerede gått mye mer gods sjøveien. Det er jeg helt sikker på. Men så må vi jo heller ikke glemme at det går faktisk mye gods sjøveien allerede. Sjøtransport er den absolutt dominerende transportformen for frakt av varer fra og til landet, med ett viktig unntak, og det er fersk fisk, og det har vi jo hørt litt om før. Og alle har jo hørt det her utsagnet om at det er jo ingen som har det så travelt som en død laks. Og det er faktisk sant. Men så er det jo på det her området som på andre områder, det skjer stadig i utvikling. Ikke minst skjer det mye spennende som går på pakking av fersk fisk. Og jeg vet at allerede i dag så blir det pakket fisk i Chile, på Island, med en sånn gassa, atmosfærisk pakking, som forlenger holdbarheten dramatisk. Det her håper jeg også vi får prøve ut i Norge, for å se at det kan åpne nye muligheter. For det er klart at det å forlenge holdbarheten, det betyr noe, ikke følge transporten, men selvfølgelig også i butikk. Og det å ha lang holdbarhet, men samtidig bevare ferskheten, er kjempevektig. Så, som du sier, så det gir noen nye muligheter. Og så vet vi, og det får vi vel høre mer om senere, at her legger det et gryteklart prosjekt for å transportere fisk herifra, ytre Frøya,
ned til Danmark. Og det får jeg som sagt høre mer om. Så har vi jo hørt en Knut, og vi har hørt andre som har snakket om sjømatnæringen, men et annet faktum som kanskje ikke var belyst så godt fra dem to, det er jo at forbrukerne blir mer og mer miljøbevisst. Så det her med klima og fotavtrykk på klima, det er vært noe som flere og flere blir opptatt av. Så selv om norsk fisk, enten den er villfanget eller oppdrettet i dag, har et fantastisk godt utgangspunkt med veldig lågt klimaavtrykk sammenlignet med det meste av annen matproduksjon, så tror jeg faktisk at sjømatnæringen gjør klokt i å hele tiden se på muligheten for å redusere det fotavtrykket enda mer. Så er det apropos det her med klimaavtrykk, for det er ganske mange som i hvert fall tidligere snakket om det her galskapen vi holder på med å sende frystorsk, sende den til Kina for bearbeiding og tilbake igjen til Europa for å bete. Faktum er faktisk at det største klimafotavtrykket i den varestrømmen der, det er når vi kjører på butikken og kjøper et kilo torsk som laver innom Kina. Det forteller jo bare ikke ufattelig klimapositivt båttransportet. For den fisken som går til Kina, han går med båt. Både til Kina og fra Kina. Nå er vel det snart historie, all den tid at kineserne begynner å komme opp i lønninger, så er det at dette ikke er butikker. Findus er nå på jakt etter lokasjon i Norge for å ta produksjonen tilbake igjen. Det er bra. Men igjen tilbake til norsk sjømatnæring, så tror jeg også at norsk sjømatnæring gjør klokt i å se på nye transportmåter når det kommer til bondlinje. Og er det noe i hvert fall oppdretterne ser på, så er det bondlinje. For så vidt også den sorten med hvitfisk, kanskje enda mer der, for der er det nok litt mer krevende. Så det er mange som spør, hvorfor da stress så mye med sjøtransport? Er det ikke bedre å bygge nye og bedre veier, sånn at både fisk og folk kan komme fortere fram? Der er regjeringen. Det vil si, i hvert fall var regjeringen der, inntil om mandag når denne omtalte rapporten, eller faglige grunnlaget fra transportetatene ble lagt fram. Og grunnlag for ny nasjonal transportplan. Jeg merket meg finansministeren som var relativt tydelig på at noen mye nye store prosjekt kan man ikke regne i fremtiden. Gitt oljeprisfall, gitt kostnader med flyktninger. Jeg hørte også samferdselsministeren. Jeg prøvde å lytte ganske godt. Nå kan jeg selvfølgelig ha noe med at jeg begynner å bli en gammel dame som ikke fikk meg riktig alt han sa. Men det jeg i hvert fall merket meg, han snakket veldig mye om, det var etterslepet på vedlikehold. Og jeg hørte ikke så fløpte mye om da alle her milliardene som Fremskrittspartiet tidligere hatt til å skulle bøgge både her og der. Så man åker sånn, så er det altså faktisk ikke mulig å asfaltere seg ut av de økende godsmengden som vi vil få i det landet her. Enten det er fisk eller andre varer vi skal ha ut av eller inn til landet. Og for å si det sånn, altså det finnes ikke areal nok i Østfold, for det er jo helst den veien det her fiskbilene tar. Altså det finnes ikke areal nok til å bøgge de veiene som skal ta unna alt her, og det er i hvert fall ikke nok med firefelts motorvei. Det er helt sikkert. Og da er det jo at den nye lederen i transportkomiteen slår til da, og Nikolai Astrup, for da kommer jo han med at nei, vi skal ha det på bane. Jeg vet ikke om mange av dere har lest der leserinnlegget hos i Dagens Næringsliv, men det er liksom bane som er tingen. Som om det ikke finnes vedlikehold etterslep der. Og samtidig når vi vet hvor lang tid det tar å bygge bane, og ikke minst kostnadene med å bygge nye banelegemer. Og så litt da det har gitt hvor hen vi er da. Altså det er jo, vi har jo Nordlandsbanen, men utifra den går det ikke så mange sidespor, og det siste som gikk ut til Namsos, og det tror jeg er relativt godt gjengrodd. Og ikke tror jeg det blir åpnet igjen heller, for å se det som sant det. Nå skal det sies at nå er Nikolai Astrup ut i dag og korrigerer det som er sagt, altså rett skal være rett. Han er vel mest oppfattet, står det sånn, helt enig at selvfølgelig skal regjeringen satse på båt.
Men gitt det bakteppet der, så må jeg vel si at jeg opplever vel ikke at regjeringen har det fryktelig travelt med å løse framtidens, eller for den saks skyld, dagens godsutfordringer. Så nå håper jeg at dere i Nord-Trøndelag, Havn Rørvik og Kystalliansen greier å forklare lederen i transportkomiteen hvordan virkeligheten er og nord for Sinsenkrysset. Den er litt forskjellig i forhold til de utfordringene som er i Oslo. Og når det er sagt, så er det definitivt transportutfordringer i de store byene. Og jeg skal bidra så godt jeg kan i land med dere. Og så må jeg også si at heldigvis så er en Helge Orten her. Han sitter i samferdselskomiteen for Høyre og kommer ifra Misund. Så han vet i hvert fall at landet ser noe annerledes ut utenfor byen. Så jeg vil si all ære til deg for at du stiller her i dag, og vi får vel debattere litt etterpå, så da får han ta igjen på vegne av din, mot den kritikken som jeg har kommet med. Så kan jeg kort ramse opp litt av de fordelene som for så vidt har vært nevnt tidligere om fordelene med å få flyttet mer av godstransporten over på sjø. Og da tenker jeg ikke bare på laksen, for det her gjelder og mye av det godset vi allerede i dag som går på trailer og innenlands. Som det har vært nevnt før, energieffektiv transport. Du får altså store godsmengder på en båt, reduserer behovet for vedlikehold på veiene. Nå kan jeg bli oppfattet som en sånn der trailer-dødere, for det er ikke på noe sett og vis, men at tungtrafikken er den delen av trafikken som betaler slit mest på veiene, er det vel ganske stor faglig enighet om. Så er det et punkt som heter å redusere miljømessig og ikke minst helseskadelige utslipp fra trailerene. Særlig ser vi det i de store byene. Kan vi ha en diskusjon om diesel, ikke diesel. Men jeg bor da med en vei i Oslo, der jeg ser at det er lokal forurensing som kommer ifra, og om det er asfaltstøv eller en annen støv som legger seg i vindueskarmen, vet jeg, men svart er det i hvert fall. Redusere risiko for ulykker på veiene, forbedre framkommeligheten, enten trailerne på veien eller utenfor veien, så hender det at de hefter annen trafikk. Og jeg mener også at du kan se det på båten din, og dermed redusere transportkostnadene for bedriften din. Så med det bakteppet så inviterte jeg da mange aktører til flere møter da jeg var kystminister. Og så vet jeg jo at vareeierne er jo ikke dum på langt ned. Så jeg har et spørsmål, altså, hvorfor benytter de ikke sjøtransport mer med alle de her fordelene? Og ikke minst, de kunne jo stille opp og være store bidragsytere til å løse viktige samfunnsmål, i tillegg til at de kunne tjene penger på det. Så jeg inviterte her varekjedene, Coop, Rema og hele gjengen, og jeg fikk et veldig klart svar. Hvorfor at de ikke bruker båt mer? Tid, regularitet. Coop-sjefen brukte et veldig godt bilde på hva det handlet om, for han sa at Coop prøvde seg på å ha en fast båtrut mellom Oslo og Tromsø, og frakt i hvert fall alt som ikke var ferskt og trengte å være fremme på dagen. Men som han sier, når butikkene i Tromsø forventet å få toalettpapiret på torsdag, ja, så nyttet det ikke at det kom på lørdag, for tromsøværingene i hvert fall. Og den tiden med utedo og avispapir er over, og i Tromsø. For det vi vet, og det kan jo i hvert fall varere noen butikkene mye mer om, at ofte så er, altså lager har de ikke lenger, det er transporten som er lagret deres. Og da kan dere bare tenke med dere selv, hvis dere har liksom bestilt nysalong til jul, og dere får den i januar, så blir det jo ganske sur, altså. Så det handler om å være punktlig. Så derfor så må sjøtransporten leve på tid og være på god på det med regularitet. I tillegg til at sjøtransporten må leve dør til dør. Og så vet jo alle at det er jo ikke mulig. Så man må da ha såkalt intermodale løsninger. Traileren er jo suveren, det ble jo sagt her. Altså, du laster opp på rampen, og du leverer til kunden. Og så er det jo sånn at skulle du ha glemt deg en kasse eller to, eller tre, altså er det faktisk mulig å få snudd den hvis den ikke er for langt. Det er jo selvfølgelig helt håpløst med båt.
Som jeg sier, jeg ønsker ikke å framstå noe trailerdødere, på tvert imot. Eldste sønnen min, han har et stort ønske i livet når han var liten, og det var å bli trailersjåfør, og det ble han. Og han kjørte da for Brødrene Sundby i Namsos, for Nexans kabel. Det er ikke akkurat ferskvare da, men det går nok på trailer. Alt av råstoff og hele tatt utøy. Rognan i Nord, Haugesund kan han få liksom rundt i landet, og han er i Sør-Sverige også. Han opplevde at han var nesten kommet på saltfjellet han, ifra Rognan. Da ringte han ifra Rognan, nekste han seg. Vi har glemt en trommel. Og det er klart, han kunne jo snu. Det har jo ikke gått vist på. Han har vært inne på passert hodet. Så jeg opplever at det fleksibiliteten som traileren har, gjør at man kan bli litt sånn bortskjemt og som vare eier. Så når jeg da spurte rederien da, på andre siden, hvorfor ikke de var mer fremoverlent og tilbudt det her dør til dør, så var svaret økonomisk risiko med å opprette nye ruter. Vi tar ikke sjansen, for vi har ikke garanti i båtene for at det her vil bli butikk. Og det vil vi sikkert få høre mer om senere i dag. Men i hvert fall etter veldig mange møter, og ikke minst enda flere gode innspill, blant annet i feien som i dag, Erling Sæter, der du, vet du, i NHO Logistikk og Transport, så lager altså vi da i det som da heter Fiskeri- og Kystdepartementet, et forslag for å styrke sjøtransporten i nasjonaltransportplanen. Vi har også da kuttet litt avgift i størrelsesorden 90-100 millioner for å få konkurransekraften til sjøtransporten. Vi har satt i gang et sånt losutvalg som skulle se på lossystemet, effektivisere det og gjøre det også enda mer konkurransedyktig. Men vi dresta oss nå til å lage et forslag da, som jeg gikk til regjeringen, og da var en statsminister Jens Stoltenberg med, der vi foreslo å legge inn 3 milliarder i nasjonal transportplan for å styrke sjøtransporten. Og jeg var jo, for å si det forsiktig, kjempenervøs i den regjeringskonferansen, når vi skulle liksom behandle det, for det har jo alle vært gjort før. Da ser jeg jo bortifra at vi har kystverket med farledstiltak og den biten der, men her har alle vært gjort før. Man tenkte, jeg fikk altså jammen, ja. Greide overbevis både Jens og regjeringen om at det her er lurt, og da, for første gang i historien, så ble det lagt inn penger i nasjonaltransportplanen for å styrke sjøtransporten. Vektige elementer som vi har argumentert med, og som da legger i denne transportplanen, det er bidra til effektive og konkurransedyktige havner. Vi skulle sette i gang et arbeid med en godsanalyse, det var et vektig punkt. Og sist, men ikke minst, en insentivordning til enten vareeier eller rederi, så at man kunne ha i en treårsperiode et økonomisk bidrag i bottene for å tør å sette i gang nye godsruter. Og dermed da få ta sjøveien mer i bruk for. Altså den legger jo der, og som dere sier, Riksvei 1, han er ferdig saltet, og han er ferdig brøytet. Jeg hørte den var litt humpet i natt for han som kom med hurtigruta. Så det må vi gjøre noe med på lenge, var at den er flatar, sånn at vi som ikke er så glad i humpet veg kan bruke den mer. Men i alle fall, fikk jeg inn dere, og så gikk jeg til Stortinget, og i de dager så var det jo sånn at når vi gikk til Stortinget så visste vi jo at vi har flertall, så det var jo ikke så kjempespennende, så vi gikk igjennom, og det er faktisk en del av dagens NTP, den som gjelder i dag, det legger den, de 3 milliardene. Og igjen, så må jeg jo si at jeg synes kanskje ikke regjeringen da har følt opp den delen av nasjonal transportplan så godt, og det er begrunnelsen for at jeg min opplevelse er at samferdselsministeren ikke er så veldig interessert i dette. For når det gjelder alle de andre punktene i nasjonal transportplan, så skal han overoppfylle, enten det er på asfalt eller hva det er på. Og så må jeg si at jeg ber ikke om å overoppfylle på kystdelen av det, men du kan i det minste oppfylle han, komme med forslag til Stortinget, så får han flertall garantert. Etter at vi fikk behandlet nasjonal transportplan, så følger vi opp med en strategi som heter Mer gods på sjø, som var veldig mye mer detaljert. Bottene lå selvfølgelig i nasjonal transportplan. Størk forskning og utredning om godstransport på sjø, og ikke minst det med kombinerte transportløsninger. Utform denne insentivordningen
for godsoverføring til sjø, sånn at den også da, i tråd med statsstøtteregelverk, Arthur, setter i gang det. Utform en tilskuddsordning for statlig støtte til investeringer i havnen, det å gjøre dem enda mer effektive, samle gods for store godsmengder, og utform en tilskuddsordning for havnesamarbeid, nettopp sånn som dere holder på. Nå hører jo rykter om at de som er nordom gjerne også kommer hit og ser på det dere har gjort her i Trøndelag, og det synes jeg er veldig, veldig bra. Vi undersøkte selvfølgelig hva EU har gjort på det tidspunktet, og hva mål og planer de har. Det viser at de var jo fremme om oss, for de har jo om mulig enda større utfordringer. Det er mange små land gjennom Europa som er, ja, for å si det forsiktig, godt trafikerte veier på. Så vi opplevde at skulle vi henge med dem, så måtte vi virkelig kaste oss rundt. Jeg har blant annet et møte med min franske kollega, som var enormt interessert i å samarbeide om oss i Norge om det. Han har allerede startet et samarbeid med sin portugisiske kollega, og han så for seg at vi skulle altså greie å få flyttet gods rundt hele Europa ut på kysten og bruke sjøveien. Så det er jo det med det som mye annet, dessverre at hverken daværende eller for den slags skyld, settende regjering kan vedta at det skal flyttes mer gods på sjø. Det nytter ikke. Men regjeringen og Stortinget kan legge til rette, ikke minst som jeg sier, med å øke konkurransekraften til sjøtransport. Og da snakker vi ikke bare om kroner og øre, men da snakker vi om tilrettelegging knyttet til regularitet med videre. Og i og med at de har fått det, blant annet insentivordninger innenfor EU, så er jeg helt sikker på at det er mulig å få til i Norge også. Garantert. Så i tillegg til de punktene som jeg nevnte i sted, så så vi jo på det her med veitilknytning til havnen. Vi har noen problemplasser rundt om i landet, der at det kunne være rundkjøring på tur ut av havna, så gjorde at alt bare korket seg til. Så vi har en gjennomgang på det jo. Effektive koblinger mellom veinettet og havnen for å gi en bedre intermodalitet. Selvfølgelig la vi inn da, den strategien oppfølging av losutvalgets arbeid for å få en mer effektiv og moderne lostjeneste. Skipene, båtene blir større, kravene til fart, hurtighet for godsframføringen er der. Større innslag av farlig gods og strengere krav til øka sikkerhet. Medført så vi mange plasser behov for djupere under bottene, det heter for ja, dybde i seilingsledene. Så har vi, så vi foretok da en gjennomgang av all farledien for å se hvor hen må vi lage dem djupere, bredere, merking i hele tatt. Vi ønsker rett og slett å legge til rette for en, jeg kaller det en motorveistandard til sjøs, der seiling skal skje effektivt og det skal skje trygt fra kai til kai. Og så, selv om det her begynner etter hvert å bli gamle dager, da, så Paris-møtet har vi jo ikke hørt om enda, så var vi altså opptatt av klima. Så vi foretok også en gjennomgang av alt ifra drivstoffet på de båtene. Jeg vet ikke om det er mange av dere som har sittet på nyhetsbildet, da, men det legger i hvert fall en ganske stygg sak på NRK om forurensning fra båter, og hvor mye folk som dør i Europa hvert år på grunn av partikler ifra fra båter. Det var et program på NRK 2 en kveld her i Østersjøen som var ganske sterkt inntrykk på meg. Det handlet jo om partikler og folk pustet inn og rett og slett blir dårlig av det. Så vi så på det også, og vi så ikke minst på, og det tror jeg litt av løsningen til det her partikkel og forurensinger for båtene handler om behovet for landstrøm, så at de ikke legger i havn og surrer og går og svirer råolje. For det blir det, for å si det forsiktig, partikler ut da. Så i den forbindelse har vi jo da en helt uttalt mål om at vi skulle lage en handlingsplan for grønn skipsfart i tett samarbeid med næringen selv. Så vi var godt i gang, men så er det jo da sånn at det er noe av det kjipeste med det å ta på valg. Det at det man er i gang med å brenne før plutselig da skal overtas av andre. Og akkurat på det området her må jeg innrømme at det synes jeg var utrolig kjipt å ikke få fortsatt det arbeidet.
som vi var godt I gang med. Så skal jeg I rettferdighetens navn si at regjeringen har lagt frem en havnestrategi. Den kan vi kanskje komme tilbake til I debatten etterpå, for da får en Helge lov å forsvare regjeringen. Men jeg må vel innrømme at jeg synes ikke jeg var ikke sånn kjempeimponert over de oppfølgingspunktene da, men siden klokka går fort så skal jeg ikke komme inn på de punktene nå. Jeg skal avslutte med å si kjære gode venner av sjøtransporten. Det en jobb å gjøre. Dere har gjort en formidabel jobb så langt. Har egentlig et gryteklart prosjekt. Nå må alle muligheter brukes til å få regjeringen til å gjennomføre det som Stortinget faktisk har vedtatt. Gjeldende nasjonal transportplan. Jeg synes det blir for lang tid å vente til regjeringsskiftet I 2017 før man får fart på godsoverføring av det sjøvel. Så jeg med og heier på dere og skal gjøre det så langt jeg kan og så langt det mulig fra et liv I opposisjon. Tusen takk for at jeg kom, og tusen takk for at dere orket heier på. Tusen takk, Lisbeth. Vi skal kjente å høre mer fra deg. Vi skal få lov til å prate igjen senere. Det var bra at du egentlig avsluttet nå, så vi får tida til det. Så langt skal du få med en røykalaks fra Rørvik, du også, hjem til Nordland. Du må jo ta PC-en først. Fra politikk så skal vi over til lastebil. Roar Melum regiondirektør I Norsk Lastebileierforbund. Og kanskje stekk I strid med det en skulle tro, så ønsker han gjerne sjøtransporten og av sjømat velkommen. Som nok skjer så igjen ikke rent fysisk, men han har deltatt med en ferdiginnspilt appell til oss. Vi har alle et ansvar for å nå de klimamål som satt både internasjonalt og nasjonalt. Det gjelder også næringslivet, og derfor det stor selvfølge at vi fra Norges lastebileierforbund med I prosjektet, nettopp for å synliggjøre samarbeidet, og at distribusjon, godstrømmer, det handler om dør til dør. Derfor må vi legge stridighetene bak oss, og vi må samarbeide sjø og land, hand I hand, nettopp for at det skal være dør til dør. Det det som det hele handler om. Da må vi finne de smarte, gode løsningene for å få til det her og gjøre det konkurransedyktig I forhold til det bildet vi har I dag. Sjøtransporten et ønske for oss alle å få til, og for å ta ned veksten I havnæringen som ønsket, og som vi vil oppleve I årene fremover, så vi avhengig av å finne gode løsninger I samarbeid med sjøtransporten. Infrastrukturen den henger etter allerede I dag, og utgjør mange ganger en trafikksikkerhetsrisiko, og det også fare I forhold til manglende fremkommelighet på våres veier, og derfor ikke infrastrukturen I stand til å ta unna den veksten som vil komme I havnæringen. Derfor vi nødt til å samarbeide om det her, ikke bare nasjonalt, men vi må også tenke regionalt, og det vil si at vi må finne de gode løsningene innenfor regionen Midt-Norge for å få også en balanse I vareflyten inn og ut av regionen. Samlet sett så jo Midt-Norge en middels europeisk by, og det begrenser jo konsumeringen og volumet også på varene inn til regionen. Derfor tror jeg det helt avgjørende at vi har et samarbeid innad I regionen, sånn at vi sikrer en retningsbalanse inn til Midt-Norge, som igjen vil være suksesskriteriet for å få da laksen ut på båt. Det vil være en vei frem dit, selvsagt, men vi avhengig av at også våre politikere nå med og setter fart I den regionale godsanalysen, sånn at vi får definert godsstrømmene og satt inn ja, tiltakene og lastbærerne der det hensiktsmessig og økonomisk forsvarlig.
Får vi til det, så har vi all mulighet til å lykkes med en bærekraftig sjøtransport i samarbeid med landtransporten i årene som kommer. Og da sikrer vi en bærekraftig utvikling også i distriktene våre. Takk for meg. Av åpenbare grunner så får vi ikke muligheten til en spørsmålsrunde til en Mælum. En av fagetatene som mandag la frem grunnlaget for nasjonal transportplan er Kystverket. Kystverket har ansvar for kystforvaltningen, sjøsikkerheten og beredskapen, og er dermed en viktig brikke i effektiv og sikker sjøtransport. Vi er derfor forventningsfull til hva regiondirektør i Kystverket, Harald Tronstad, har å fortelle oss i dag. Vær så god. Jo, takk. På vedløpsbanen så er det noe som heter dødens posisjon. Og så vidt jeg har forstått, så er det når du ligger bak den hesten som leder, så kommer den på utsiden, så kommer ikke forbi på noen måte. Og slik er det også, jeg har akkurat nå, det er alltid livsfarlig å tale etter en tidligere kystminister. For hun stikker av med poengene mine. Så jeg kunne nesten bare gått og satt med, men jeg skal nå prøve å finne på noe da, i alle fall. Det er jo et historisk sted. Nordveg snakker han om. Snakker om 1000 år tilbake i tid og 1000 år sted og så videre. Jeg tenkte jeg måtte være litt historisk jeg også. Når jeg først skal si noe om logistikk og transport. Det første jeg fant, det var jo Aristoteles da, som sier at når han står ved målet, angrer man ikke reisens mye og besvær. Altså, hvor han for han er i Hellasområdet på øynene og så videre, det er ikke helt klar over. Men at han gikk til fots, og at han sleit en del, det er jeg ganske sikker på. Og sånn er det vel også i dag. Vi frakter og vi reiser overalt, men vi tenker så veldig mye gjennom hva som egentlig er grunnen til at vi klarer å gjøre dette. Vi må bygge tunneller, det må bygges bruer, vi må over og under fjorda, og så videre. Så jeg skal gjøre et raskt litt framover et par tusen år nå, så jeg tenkte over om han der Aristoteles hadde rett, og jeg kom til at det kanskje er noe mer fornuftig i sånt begrep. Men vi har jo ikke funnet ut. Vikingene, nei, visste det. For tusen år siden, det er ikke mye de hadde fått med seg hjem med bil eller over andre veien. De måtte bruke båt for å få med ting hjem. Det er helt sikkert. Ellers så tenkte jeg skulle bryte sammen på talerstolen og tilstå. Jeg skal jo stå og prate sjøtransport og sånt, men jeg har en del styreverv, blant annet så sitter jeg i et transportfirma som driver med den slags styre. Sånn at jeg har litt grann peiling på det som beveger seg på veien også, i tillegg til at det sjø jeg skal snakke om. Og så fant jeg et klipp fra NRK Sognefjordane. Dette handler ikke om Stadtunnelen egentlig, men det handler om E39 mest. Jeg vet ikke om dere har sett dette her før. Men han som heter Lasse Fridstrøm, som er instituttleder i Transportøkonomisk institutt, han sier at når E39 står ferdig, fergefri, så vil i første omgang den veien bety at stor del av kystfarten blir utkonkurrert. Det aller meste vil gå på vei med unntak av tunge bulkvarer som stein og grus. Og det er det eneste som... Og hvis du da... Så han sier jo fornuftige ting her også da. Og det er jo blant annet... Det er jo blant annet at han tror det vil bli en bedre koordinering. Det har flere vært inne på allerede. At vi får en bedre samordning mellom de ulike transportformene. Så tok jeg og kikket litt på dette her. Du sa 55 trailere fra Hitra Frøya. Dette her er gamle tall som jeg fikk fra Audun Kleve en gang i tida. Han var næringskonsulent og sånt på Frøya. Så snakker han om 90 trailere hver dag. Og med 90 trailere 5 ganger i uka, så blir det 450... Ja, med 5 dager, og så blir det 450 i uka. Det er 20 000 i året. Og hvis vi ikke ganger med 5 ganger med 3, altså vi skal jo få en femdobling, så snakker vi om 60 000. Fra Ålesund havn så går det 55 000 konteinere i året, og hvis jeg ganger det også med 3 og ikke med 5, og da har jeg ikke tatt med de trailerne som går ned gjennom Romsdalen og Gudbrandsdalen. Men altså vi runder ned over til 200 000 trailere.
365 dager, det blir 547 per dag, eller ja, og så 500 da på 24 timer, sier vi, og runder nedover igjen, det er 20 timen. Det er en hvert tredje minutt, og så skal det tilbake igjen, og da er det en trailer hvert 90. sekund, og da er det mange ting som ikke er tatt med. Hitra, eller Hitra og Frøya er med, for det blir jo sør på Trondheim, og E39 strekker seg fra Trondheim og sørover. Jeg så også i transportplanen, så står det at det regner vel en bompengepris på cirka i snitt på 3 kroner per kilometer på strekninga Kristiansand til Trondheim er vel 1000 kilometer, så en privatbil da kanskje betaler 3000 kroner på den turen, men det får vi se etter hvert. Jeg opplever det i dag at det er mange ordførere nede i Sogn og Fjordane som slåss for å få denne E39 så nært huset sitt som mulig. Jeg tror ikke barnebarn hadde vært så veldig begeistret når den trailertrafikken kommer, hvis det blir så galt som det her er snakk om. Dette her er ved bildet av en sånn trailertransport på sjøen, for å si det sånn. Sånn ville det sett ut. Men det er en måte at godskonsentrasjon og spesialisering gir stordriftsfordeler. Det var noe vatten der borte. Stordriftsfordeler og lavere kostnader. Han blir så tør i kjeften av å holde på dette. Så kom litt mer tilbake til det. Det vil kunne gi redusert transportkostnader for næringslivet, positiv miljøeffekt, og det vil lette kapasitetsproblemer på deler av veinettet. Men gir godskonsentrasjon mindre veitransport og mer sjøtransport. Antall slakteri er redusert med 60% de siste 10 årene. Og hvert slakteri har 4 ganger større volym enn det hadde for 10 år siden. Og dette har ikke ført til mer transport på sjø. Det har blitt mer europeiske og norske sentrallager. Og det har ført til mer veitransport, og omtales derfor mer som et problem enn en løsning. Det samme med at det har blitt reduksjon av samlasterterminaler, mer veitransport, det også, og lengre distribusjonsrute. Så det med politikk da. Jeg skal være litt forsiktig, men i OT-proppen fra 75 fra 2008, så står det at konkurranse mellom havnene vil etter departementets vurdering i et fungerende marked kunne stimulere til kostnadskontroll, strategisk tenkning, lavere marginer og prisdifferensiering. Ny forståelse, den forrige NTP-en. Mye tyder på at havnene i for stor grad konkurrerer om godset i stedet for å finne fram til rasjonelle og effektive samarbeidsløsninger. Stikk motsatt. Klippet fant jeg fra Dagens Næringsliv. Der Roy Hansen, som jobbet i Kystverket tidligere, forteller at kundene eller utlendingene blir veldig forundrende å høre at vi har så mye havne bare i Oslofjorden. Vi kommer til å ha veldig mange havne langs kysten nå, med den måten vi tenker på, i hvert fall fremover. Men kanskje Oslofjorden kan være grunn til å le av, fordi at det er ikke så mye matvarer som går ut herifra, som hverken trenger fryses eller kjøles, vil jeg tro. Hvis du ser bort fra det som kommer herifra. Og så denne her er en sikkert noen som har sett før. Odmund Otarhals i Møreforskning, han har et prosjekt for en tid siden der han gikk gjennom og kikket på utgiftene. Og nå er ikke det helt riktig, jeg skal si, når Lisbeth har fått fjernet den ene ISPS-linjen her, men jeg har ikke tatt den bort, selv om hun fjernet den i sin tid. Og vi ser at her er veldig mye avgifter og gebyr på sjøtransporten. I kroner og øre så er det vel enkelt som hevder at det ikke er så veldig stor forskjell, men det er nok et ganske stort byråkrati knytt opp imot disse her i forhold til det som du finner på vei og bane. Og så for å leke med litt med dette her, så tok jeg, dette står ikke Møreforskning på, så tok jeg og la på litt ekstra på veitransporten. Og da var det en kar fra et eller annet transportørselskap kom bort og ga meg en voldsom kjeft en gang, fordi at det
Dette måtte jeg jo ikke finne på å gjøre. Ja, men det var jo bare en spøk, sa jeg. Ja, men tror politikeren skjønte det og sånn. Så, men det som var målsettingen, at det må være mest, prøve å tilstrebe at vi får den mest mulig og størst mulig likhet, og at det i alle fall ikke blir mer kostbart før du begynner å frakte denne her, disse varene. At det blir likt i starten. Så jeg setter litt på godsforhuden. Hva er utfordringen jeg så at jeg og Lisbeth skulle være før med? Hva skal jeg finne på å skjøre seg? Men det med havne og konteiner, og hvor mye tid de ulike havnene bruker på konteinerhåndtering, det er veldig forskjellig. Og jeg finner for nesten ikke, det er litt logikk i det, men ikke så veldig mye logikk. Men vi ser jo at jeg hadde trodd at Ålesund kanskje var mer effektivt enn det jeg ser ut her da. Det er det sunnmøringen stort sett som sitter der nede. Men det har kanskje noe å lære fra en del av de andre. Og så er det at havne er ikke bare havne. Det er også eiendomsselskap i aller høyeste grad. Og vi ser her at det store havnene, Trondheim, skiller seg jo ut da. At det er stort sett eiendomsselskapsbiten som er det som gir inntektene, og sannsynligvis også det som har mye av fokus. Men jeg er en kar fra Trondheim oppe i salen, vet jeg. Så du kan arrestere meg, som jeg mener. Der sitter du, ja. Og du kjenner jo tallene. Så det kan hende at havnene bør begynne å bli mer havne og ikke eiendomsselskap. Men det får jeg la henge. Og så er NTP-en. Altså, veldig mye av det som Lisbeth sa i sted, det er jo riktig. Og jeg kan ikke si at det er så veldig mye nytt i forhold til kjøretransport i den NTP-en som er lagt frem nå. Det er mye av det som vi hadde fra den forrige, som vi frykta skulle forsvinne, men som ble videreført på en eller annen måte likevel. Jeg vet ikke om jeg skal gå så mye detalj omkring dette her, men klima er jo selvfølgelig sentralt. Og drift og vedlikehold, det gjentas jo også for det som går på Kystverket sine installasjoner, det som lager sjøveien. Altså det blir mer fokus på tetting av vedlikeholdsetterslepet. Men vedlikeholdsetterslepet i Kystverket, dere har sikkert sett disse gamle fyrene litt, men jeg har forresten bilder av en litt senere tegning. Det ser ut som små med hatter på. Den fasongen ble skapt i 1870-årene. Det er en god stund siden. Og frem til 1970, med unntak av at den kanskje den gikk fra paraffin og gass og så videre når det gjelder drift av det, så det egentlig likadan ut. Men på 1970-tallet, altså 100 år etter den figuren der kom, så var det en som fant ut at det var kanskje mer synlig å se det hvis det var rødt tak på. Så fra 1970-året så ble det rødt tak. Og disse her står fortsatt. Det er mye støpjern som ruster og som trengs fornyelse. Og vi jobber ganske intensivt nå for å finne på for å etablere nye ting som er mer driftssikre, som kan overvåkes. Og det betyr at vedlikeholdsetterslepet, når vi skal lukke det, så er ikke det at vi vedlikeholder det som er der, men vi skifter det ut. Det er det vedlikeholdsetterslepet vårt betyr. Og vi kommer til å selvfølgelig prioritere de strekningene som Lisbeth kalte for motorveien til sjøs aller først, og selvfølgelig innseilingene til de viktige havnene. Og de viktige havnene, det er de havnene som har noe å levere. Der er også tilskuddsordninger som blir nevnt. Og der er en, hvis dere leter i NTP-en og leter til prioriteringene som står der, og kanskje ikke finner de minste, så er det for at de er havnet på et eget vedlegg, som gjør at det skal være rom for oss å komme med mindre prosjekt som er under 50 millioner, inn i Kystverket sin handlingsprogram uten at det må gjennom hele Mølla en gang til. Så jeg leser det slik at det skal være rom for sånne lobbyister som man Oddvar og gjengen her oppe å finne på nye ting. Oddvar er den første som huket tak, og jeg kom til Røvik for 18 år siden. Han hadde et godt prosjekt, og det har han stadig vekk. Og stort sett så får han det gjennomført også. Fritidsflåten kan nevne litt om den også. I fjor så omkom det 37 stykker på sjøen. Og jeg pleier å dele inn disse her som ferdes på sjøen i tre kategorier. Jeg sier det er sjøfolk, og det er båtfolk, og det er folk i båt. Og det er den siste gjengen som stryker med på sjøen. Og
det ikke noe som mindre trivelig enn å måtte stå på Dagsrevyen og vi vet at det lyktene våre der virker. Men jeg skulle fortelle da at det skipperansvaret, det er det samme om det båten er stor eller liten. Og når folk har omkommet og så videre. Det er vanskelig balansegang. Men det er klart at vi må ha, selv om det har ikke hatt prioritet så veldig mye før, så må vi ha prioritet på der ulykkene skjer. Og det er stort sett fritidsflåten som sliter. Jeg nevnte den lykta som den gamle fasongen som ligger på den bilen der. Det er ikke sånn jeg ser ut i dag, men det er jo nesten slik. Når vi, nå skal jeg ikke ha noen fyrlykter her da, men vi tenker også logistikk når vi tenker ny merking langs kysten. Den forrige lykta som er på den øverste bilen der, da klarte vi å frakte én i gangen på en lastebil. Den fasongen vi nå har laget til, den frakter vi fire. Dette her er selvfølgelig en fullstendig selvgående opplegg. De ferdig skjermer ifra fabrikken. Det betyr at de laserskjermer, de vil aldri gå ut av fokus der de er stilt. Vi slipper å kontrollere det sånn som vi har gjort før. Vi slipper også å drive og montere det i dagvis, sånn som vi gjør med det her som vi har måttet tatt manuelt. Det er selvfølgelig solcelleopplegg med batteribank. Den første satt vi ut på Svalbard i 2010. Og folk lo av oss når vi skulle ha liksom solcellelading på Svalbard. Men det har fungert veldig godt. Vi har også overvåking av denne her på Svalbard, og det skal vi ha mer og mer langs hele kysten. Så gjør at det, vi, med en gang noe er ut av drift, så får vi melding om det. På Svalbard så leser vi av temperatur, strømstyrke, alt som er tekniske ting i dette her. Vi har også måling som viser hvordan dette her slår ut i forhold til vær og sånt. For det er ganske mye vær der vi setter sakene våre, og vi vet ikke at det skal brytes ned. Så vi beregner hvor mye det skal tåle av sjø og så videre. Og sånt. Så dette her har vi stor tro på. Og vi har nå en del, et objekt i Oslofjorden, vi har et utenfor Ålesund, vi har et på Svalbard som vi nevnte, og det kommer flere etter hvert. Og dette her blir svært drittsikre ting. Vi mener at det kan kunne stå i hvert fall i 10 år uten at vi trenger å gjøre noen ting med det. Vi er litt uenige om nedbrytingstida på materialet, det er komposittmaterialet. Noen hevder at det er en nedbrytingstid på 15 000 år, og andre snakker om 17 000 år. Det blir spennende å se hvem som får rett. Prosjekter i NTP-en som i alle fall er synlige når du blar fort gjennom den, i Midt-Norge, det er det som står her da. Og den øverste, det er 67 millioner, Kjemskjære til 190, og så er det innseiling til Ålesund med litt til, det er ca. 60, og så er det en Gjersvik av fiskerihavn, den er jo bunnet allerede, det er litt i underkant av 100 millioner. Men her er også rom for da en del mindre prosjekt i perioden, og det er kanskje vesentlig det jeg allerede har snakket om, som går på det med lukking av likholdsetterslep og ellers likhold. Det gikk det sent her. I godsanalysen, som også var nevnt for litt siden, så ligger det et potensial for godsoverføring på mellom 5 og 7 millioner tonn. Jeg vet ikke om mange skal ha mye mer om dette her enn meg, men jeg synes godsanalysen er litt vanskelig å forstå, i alle fall for sammenhengen i, fordi at den snakker både om konteinere, om tonn og volym, litt om en annen. Så jeg har litt vanskelig med å henge med når jeg leser den selv, det må jeg bare si. Og jeg prøvde å lese den to ganger, jeg kan ikke si at jeg blir så veldig mye klokere etter andre ganger. Men kanskje tredje ganger er da jeg skjønner det. Men det som det står, det er at sammenkoblingen mellom havn og bane er viktig. Også dette her med disse gamle handelssporene som var grodd igjen og sånt da, det er lokale initiativ som skal få det på banen igjen da. Men jeg stusser litt grann, det må jeg lov å si. Det er jo et vedtak nå om at det som departementet kalte for en godsterminal, som jeg skulle få lov til, jeg satt jo i styringsgruppa i Trondheim, og etter to møter så klarte jeg å få endret det godsterminal til logistikknutepunkt. Men
men når vi var ferdig så var det tilbake igjen til godsterminal. Og den skal være på Heimdal. Det blir vanskelig å lage havn der oppe. Jeg kan si det sånn at vi alle etatene har vært med og laget dette her. Vi har fått sagt det vi mener, men det er Jernbaneverkets innstilling. Så da har jeg sagt det på en fin måte. Jeg ser ikke det smarte i den da. Nå tror jeg vi er der, så dette her, Dente og Lisbeth også, jeg bare blar over det. Jeg kan nevne at det er disse tilskudda som det er snakk om til rederia. Det er snakk om en femårsperiode. Man kunne få tilskudd i 3 år hvis man kunne sannsynliggjøre lønnsomhet etterpå. Og når jeg nå snakker om å sette i gang trafikk fra Midt-Norge her, altså Kysthavnalliansen, så bør ikke vente til 2018 før en kommer i gang hvis en har sjanse om å begynne før, fordi at en vil ikke få tilskudd mer enn 3 av disse 5 årene eventuelt, sånn som jeg ser det, og da vil jo en kunne få, ja, kanskje de 3 siste, og da vil en jo, hvis en har et lønnsom drift i 2 år, jeg ser på rederifolk her fra Danmark, vil en jo kunne få kanskje tilskudd i forhold til det da. Dette her var nevnt i sted, så jeg bare blar fort gjør. Men helt mot slutten. Jeg spør om havnene har blitt sin største fiende i forhold til å få mer gods over på sjø. Og jeg sitter jo litt på sidelinjen, og har kontakt med veldig mange havner. Og kanskje havnene bør gå litt grann i seg selv, og finne ut om de framsnakker hverandres ideer, eller om de gjør det stikk motsatte. Og hvor de gjør det hen. Samarbeide havnene der er mulig, eller å konkurrere der de må. Det er et spørsmål jeg synes bør henge litt i lufta, fordi at jeg tror at de kunne vunnet mye med samarbeid og med å framsnakke hverandre. Nå når vi snakker om Kysthavnalliansen, som hadde sitt utgangspunkt i Kristiansund, som da gikk til Hitra-området, og er nå kommet hit, og som Lisbeth sa, så er det enda lenger nordover. Det er den måten det må tenkes på i fremtiden skal vi få til dette her. Vi kan ikke ha en masse havne som ikke samarbeider. Det går ikke an. Og tidligere så har vi tenkt slik at det var om å gjøre å ha så mye havneareal i Norge. Det er ikke det som er riktig. Det er riktig å ha nok havneareal lokalt, slik at jeg kan håndtere det godset som lages. Og det godset må også lages nær dine havner. Ellers blir det omlastinger som koster penger, og som gjør at sjøtransporten kanskje ikke kommer så godt ut. Så noen konklusjoner helt mot slutten. Jeg må nå stoppe en brille på talsesmått. Lokalisering av havnearealet. Som jeg sa, det er ikke tilstrekkelig med nok havneareal i sum. Det må være tilstrekkelig areal lokalt. Og havnenære industriområdet. Sjøtransportens konkurransevne er følsom for distribusjonskostnader. Næringslivet bør søkes samlokalisert med havnene. Og det er jo ikke uten grunn at det de kjøpes jo på Jøsnøya nå, sånn som de gjør, med tomte. Jeg sitter også i styret et eiendomsselskap, og vi kjøper tomte rundt omkring vi også. Nettopp med samme strategi. Og effekten av samarbeid, og samarbeid uten konsentrasjon. Og så er det til slutt. Og det er veldig viktig. Havnestyret og havneråder, eller representantskapet i havnene, må ta en tydeligere rolle i forhold til de forretningsmessige strategiene, men også i forhold til havnenes samfunnsoppdrag og ansvar. Det er for mye overlatt til den enkelte havnefogd og administrasjon i havnene, og jeg tror at det er veldig mye å hente på oss å få disse her ulike styrene sammen, slik at en får tenke sammen og likt. Så la det være det siste fra meg i dag. Tusen takk skal du ha.
skal få med deg en rødvik laks, du også. Jo, takk. Skal du få en mikrofon da? Ja, gjerne det. Vi skal få en liten kaffepause, så vi skal få, som jeg tror vi får servert inn her. Det var i hvert fall det siste jeg hørte. Og så skal vi over på siste bolk etterpå. Her kommer kaffe og litt å bite i, men jeg tror vi gjør den på 10 minutter. Og så får dere lov til å ta med dere kaffen og bollen opp i stolen. Kan starte med det at siste dagene her så har jeg grugledd meg. Nå gleder jeg meg bare kjempeartig. En liten digresjon, veldig artig å høre fylkesordføreren i Nord-Trøndelag på radioen i morges når jeg sto opp. Felles fylkestingsmøte med Nord- og Sør-Trøndelag. Snakker om sammenslåing av fylker. Kjem plutselig dette med et eksempel om havnesamarbeid mellom Hitra og Frøya og Ytre Namdal, som han kjente med. Det er da Kysthavn-alliansen, som er mellom Kristiansund og Nordmøre Havn, og Hitra og Kysthavn, som er en av deres. Skal ikke si noe om fylkessammenslåing, det skal ikke jeg mene noe, men det er i hvert fall kjempeartig å være et godt eksempel, for å si det sånn. Hvem er vi? Jeg nevnte, vi består i dag av Kristiansund og Nordmøre Havn IKS, og Nord-Trøndelag Havn IKS. Vi har hatt noen samtaler med Helgeland, nye Helgeland Havn, som består av en sammenslåing av Mosjøen og Sandnessjøen Havn, pluss er det 3 kommuner i tillegg. Skal ikke forskuttere noe her, men vi snakket veldig godt i lag. Vi har en veldig god kjemi. Jeg ser han, direktøren i Sandnessjøen, nekka og tomme inn opp, så jeg vil gi inn på rett spor her, tror jeg. Vi alle mener vi representerer viktige godsknutepunkt i regionene våre. Og vi ønsker å få et tettere samarbeid for å overføre gods fra vei til sjø. Hvorfor? Kysthavn-alliansen er en samarbeidsorganisasjon for effektive og fremadrettet kysthavner som ønsker å tilrettelegge for miljøvennlige transportløsninger, logistikkløsninger for næringslivet vårt. Kysthavn-alliansen styrker sjøtransporten ved å samarbeide i mellom havner, og vi bygger nettverk i mellom næringsliv, varierer, transportører, beslutningstakere og politikere. Til oss så er havna satt opp IKS sånn at det er næringslivet som er i styret. Vi tenker dør og ikke kai, så har vi avkreftet det. For dem som tror at vi sitter og ser på kaja våre, jo mer vi løfter blikket, jo mindre ser vi på kaja våre. Kaja er redskapet, en del av det for det vi gjør. Men regionene vi er i, det mulighetene som ligger der, det næringslivet som er der, er mye, mye viktigere. Og vi ser det mer og mer. Skal ikke si at han i den båten der har gjort et rent sololøp, men det var tydelig, det ble greit når han fikk hjelp ifra noen flere. Sånn kan det vel være til mange av oss til tider. Hva jobber vi med? Jo, vi jobber i dag på flere måter for å tilrettelegge for helhetlige transportløsninger, både på sjø og land. Som sagt, vi ser ikke bare på kaja. Det vil si at vi tenker på næringslivet, som jeg var inne om, skal få best mulige logistikkløsninger. For som havn, så blir vi alle større eller bedre enn det næringslivet regionen gjør oss til. Vi er ganske enkelt en liten forvoksig busstopp, som er der på grunn av at det er et behov. Hvis ikke behovet er der, så gikk vi der. Vi jobber derfor tett imot kommuner, fylkeskommuner, kystverket, sentrale myndigheter, for å bevirke til at kysten til Midt-Norge, som har veldig stor andel av produksjon av alt det som eksporteres i Midt-Norge,
blir vektlagt i transportplanleggingen. Det tror vi er kjempeviktig. Vi har snakket om tidligere 40% i Nord-Trøndelag, så eksporten var skapt ute i ytterdistriktet her, har nå sett tall på 50%. Det samme gjelder vel Hitra og Frøya når du er på Sør-Trøndelag. Da er det klart at det er viktig at man tar det inn. Havbruksnæringen er Midt-Norges største og mest bærekraftige næring. Jeg kan tillate meg å si at til å være utenfor næringen, så tror jeg blant dem som snakker veldig mye godt og varmt om havbruksnæringen. Det har sannelig vært mange lys ute i hus ute her det ikke har vært lys i, hvis ikke vi har hatt dem. Det tror jeg gjelder for store deler av kysten. Jeg er selv oppvokst innen fiskeri og veldig viktig. Men det har seg sånn, for å dra i sammenligning. Jeg har en kontorarbeidsplass. Jeg har en lønn. Hvis eieren er heldig, så gjør jeg meg fortjent til lønna mi. Mitt bidrag til samfunnet er den skatten jeg betaler. Tenker vi fra havbruksnæringen, produksjon, fiskeri. Du har en tregang egentlig i forhold til de arbeidsplassene de selv har, med det de skaper rundt seg. Det blir litt annet samfunnsregnskap og sånt. Men jeg har noen annet tal her i forhold til tidligere. Dere skal nå være oppdaterte tal. Snakke om 36 millioner sjømatmåltider hver dag. Og at det tallet i 2050 kan ha vokst ut i 192 millioner måltider. Det er viktig for en verden som vokser og skal ha mat. Men det er klart det er utfordringer i forhold til fremtidig vekst. Utfordring kan fort være en mulighet, og vi tror det er den vi har sett gjennom Kysthavnalliansen. Vi prøver å jobbe ut ifra at det som vi ser noen bilder til under her, kanskje kan være en mulighet for å få til en sjøtransportløsning. Når det gjelder den veksten, så de som ikke kjenner til det, sånn de har hørt om gangetabellen på diverse vekstformler før, og er litt skeptisk til det. At vi snakket om i femdobling, kanskje nå snakket vi en del om seksdobling, i hvert fall gjør en del det. Så jeg snakket med en oppdretter her for ikke så veldig lenge siden, og de sa det selv når de har gått gjennom regnskapet sin og sett 10 år tilbake. Så hadde det vært en femdobling på de 10 årene. Så det er klart at det her er noe utrolig i løpet av 4-35 år, det er det ikke. Jeg tror de får det til. De har vært gjennom, de har håndtert mange vanskelige situasjoner før. De håndterer helt sikkert det de får nå, og får de grunnlag for å fortsette å vekse fra myndighetene, så gjør de det. Løsningen på disse utfordringene, mener vi ligger i en miljøvennlig transport. Vi tror at den miljøvennlige transporten ligger i en kombinasjon mellom båt og bil. Vi er ikke noe fiende til bilen, langt derifra. Vi har samarbeid og gjennom det her samarbeidet vårt med Norsk Lastebileierforbund. Så vi ser det at hvis vi får rett type båttransport, så vil det også generere lokal biltransport. Nye vogntog, nye teknologier, kortere kjøreutstrekninger, kanskje kan vi kjøre på batteri, med kanskje en stor fordel av godt skodde vogntog med lokalkjente sjåfører. Jeg tror det kan være en kjempepluss, og vi mener at vi kan være med og berge liv. Veien for å lykkes er lang og kronglått, men vi blir nok merke til. Vi ser en del medieoppslag her, skal ikke gå noe nærmere inn på det. Ned til venstre har vi da dagskonferansen som er i dag. Som sagt, jeg er veldig glad for å få lov å være her, synes det er kjempeartig. Vi jobber ganske hardt for det vi tror på, og vi tror virkelig på det. Litt til slutt. Vi sitter her i dag på Nordveg. Hoveddrefta i Hamna i dag er her. Vi har hovedkaja her. Tillegg til det så har vi flere kajer rundt i Vekna, og i Nærøy og i Lekka. Kråkøya, kysthavn, der vi holder på å jobbe i dag, er her.
det er et areal som vi har jobbet med i lag med Vekna kommune. Vi har vært i lag med det her øya her i mange år. Utfordrende og skal tilrettelegge industriområdet. Det vet vi som har prøvd på det. Men det er veldig spennende. Øya er på 830 dekar. Det er regulert en hel del områder på land. Her ligger olje, mel- og oljefabrikken som produserer av lakseavskjær, Vital Rørvik. Totalt sett så er det 1000 dekar her med havne- og industriareal. Nord-Trøndelag Havn har kjøpt 185 dekar på søringen av Kråkøya her. Den illustrasjonen her gir et bilde til hvordan det kan bli. Frem til i dag så har vi brukt, eller har brukt og holdt på å bruke, ca. 88 millioner i lag med kommunen. Det genererer nok betydelig større beløp når vi får næringsliv og vekst i lag med oss der. Skal ikke jeg spekulere så mye om det, vi har vel noen henvendelser og sånn, men Dag Robert kommer bak meg, så han kan jo fortelle litt om det som har skjedd på Hitra. Første byggetrinn, legg innenfor den sirkelen der. Veien er vi i gang med, vi var heldige, fikk fra Kystverket overskuddsmassa som var dumpet over Sonjær, som vi la nye veifylling oppå. Og de jobber som bare det med veien sørover her, en lokal aktør som har. Og det jobbes med bakarealet til kaja her. Så dette er noe som vi virkelig tror og mener, og vi ruster oss for det. Da håper jeg at jeg holdt meg som ribbelig for tiden. Nesten bra det. Og mens Dag Robert Bjørsol, kommunalsjef i Hitra kommune, får på seg mikrofon, skal jeg bare legge til at dere er jo da presentasjon til Kysthavnalliansen, og skal man være i en allianse så må man være mer enn en da, så derfor er de to som deler på innlegget her. Og da har du fått lyd også, Dag Robert? Ja, jeg vet det. Ja, jeg tror det. Vær så god. Det er et ordtak oppe i Sandnessjøen som sier at i naturen så ruer fjellene i strandsona av bagatellene. Det forteller vel litt om verdiskapningen som foregår i kystsona. Ja, det var det som er årsaken til at vi er her i dag. Navnet mitt er Dag Robert Bjørsol. Jeg er da egentlig kommunalsjef og brandsjef på Hitra. Men har jeg fått en liten bagatellmessig tilleggsoppgave, og det er å koordinere utbyggingene på Jøsnøya. De her anleggene her er de anleggene som fylkesmannen sier er det største enkeltvise næringsutviklingsprosjektet i Midt-Norge i moderne tid. Så det er svært. Det krever mye politisk mot. Det er store investeringer for en liten kommune. Jeg skal si noe om utbyggingene, og så skal jeg ligge litt innom det med logistikken. Vi kjøpte Jøsnøya i 2009, klarerte hun gjennom kommuneplans arealdel i 2007, slik at hun skulle være klarert for utbygging. Den politiske bestillingen er det produktet der, havn- og industriområder, og vi er på god vei til oss å nå målet der. Den saken her har de sikkert sett alle sammen. Det ga nedtrekket på olje og oppgangen på fisk. Vi har vel omtrent hatt en utvikling av det i vår region, på lik linje med Rørvik, så har vi hatt den veksten. Det jeg stiller meg spørsmålet om er hva vil det innebære med en femdobling av den produksjonen som allerede ligger der? Hva er konsekvensene av det? Og hvordan skal vi forberede oss for den utviklingen der? Det er jo som Lisbeth sa her, at det er nødt til vel ikke å asfaltere seg ut av den situasjonen der. Veinettet er allerede sprengt, selv om vi får oppgraderinger nå, så ser vi at det er sprengt. Hele grunnlaget for produksjonen, altså lokalitetene, konsentrasjon rundt Rørvik-området og en konsentrasjon rundt Hitra-Frøya. Vi laget en verdiskapningsbrosjyre for Hitra-Frøya i
2004 i forbindelse med utbedring av laksveien 714. Da lå vi inn med et produksjonsvolum på 89 000 tonn. I dag så ligger vi inn, som Svein Avund var inn på rundt 250 000 tonn. Vi har da en økning på en mellom 15 og 20 000 tonn i året, altså 1000 nye trailere på veinettet hvert eneste år. Det her er da det havneområdet vi har opparbeidet. Det er Hitra kommune som opparbeider alt bakarealet. Men så har vi et knallgodt samarbeid med Kristiansund og Nordmøre havn, som har levert fra dag 1. Altså, det de sier de skal levere, det leverer de. Og det har vel egentlig vært gjennomgangstonen på hele anlegget på Jøstøya. Vi går og skal levere til bedriften til rett tid, til rett pris. Vi har også et samarbeid her med Bakke. De har allerede etter sommeren i fjor bygd et kjølefrysanlegg på 4000 kvadrat. Jeg så Bakke var her også. Vi har gått inn en intensjonsavtale med Gassnord på etablering av LNG-terminal. Ergo har vi også lagt en rørledning ut til industriområder for å kunne levere også til industriområder på andre siden av det halvøya. Vi har lignet opp oppstillingsplasser til 125 trailere på kaia, leveringsstrøm. Vi har etablert en ro-rampe. Og i tillegg til det, så i borteste området her, så har vi Aquagrup i dag inn med ca. 40-45 dekar. Og vi har fått et tilskudd fra Kystverket til kajutbygginga. Så vi er veldig godt fornøyd med det. Vi er da medlem av Kristiansund og Nordmøre havn. Og årsaken til det er jo at vi har tillit til den havna utifra det som er levert. Eies av 11 kommuner på Nordmøre, og nå begynner havna å gå litt inn i Sør-Trøndelag. Det er en robust havn i forhold til havnevirksomhet. Vi hørte vel noe om havne- og eiendomsselskaper. Dette er vel primært et havneselskap. 13.500 andøp. Etter mitt øye så kunne jeg ikke fått noe bedre samarbeidspartnere eller satt under mer havn. Selve utbyggingen på industriområdet. Vi har hatt kontakt med oppdrettsnæringa i lang, lang tid. Vi vet at de har slitne fabrikker. Og vi ville være i forkant til å tilrettelegge for nyetableringer. Ordføreren på Hitra, han var i Bergen tirsdag før påska i 2013 og tok et håndtrykk med en eller annen i Marine Harvest-systemet. To dager etterpå så kjørte vi utbyggingssak i kommunestyret på Hitra, hvor den første utbyggingssummen var 89 millioner. Mandagen etterpå så har vi oppstartsmøte med entreprenør, og før maien var kommet på plass, så var også maskinene kommet på plass. Vi har da tatt ut 2,5 millioner kubikk masse og forflyttet det siden påska 2013 og frem til sommeren i fjor. Vi har et kjempemessig samarbeid med blant annet Leresystemet og Marine Harvest. Vi har månedlige møter med dem og ser på fellesprosjekt. Hvordan kan vi løse ting i fellesskap? Det innebærer at bare innenfor avløp og sjøvatninntak så ligger det et innsparingspotensial på 16 millioner kroner med samarbeid. Så vi samarbeider over en lav sko.
vi har videre kikket litt på det med energisamarbeid mellom bedriften. Isoporfabrikken leverer mye varme, slipper ut mye varme. Og da kan vi selvsagt kunne bruke det i Marin Harvest og Lerøy-systemet sine lokaliteter. Hitra kommune har siden 2013 brukt mellom 250 og 300 millioner på det greia her. Det vi ser sjateringen av er et investeringsvolum med fabrikken, som ligger i leite mellom 2 og 2,5 milliarder. I tillegg til Marin Harvest nå så er det utspent tomt for Bevi og Brønnøysundet, og så meldte Lerøy-systemet seg på litt senere, med tom på 60 dekar. Vi ser også det at etter at vi kom i gang med det her, så er det veldig mye andre firma som begynner å melde sin ankomst da. Så det ene utløser det andre. Så det kan være en sak for Rørvik-området også. Det her er det industriområdet. Slakteri og videreforedling krever mye vatten. Så vi holder på med noen store vannforsyningsanlegg. Det her tok vi over for 14 dager siden. Det er høydebasseng på 6000 kubikk. Vi har startet nå på utbygging av vannbehandlingsanlegg og bygningsmasse rundt det, og vi skal ha en oppdemming. Jeg vet ikke om jeg skal ta det eksempelet, men når vi begynte med det hele her, så tok vi kontakt med Frøya kommune, som man nylig har vært igjennom et løp i forhold til SalMar. Hvor SalMar sa at de hadde brukt for 230 000 kubikk. Vi var inne og sjekket når vi begynte på det hele her, og da var SalMar inne på et forbruk på 523 000 kubikk. Så vi regnet 600 000 kubikk til der vi da. Pluss 600 til Marin Harvest, pluss noen 100 000 til. Så sånn er det. Ligger det i hånd? Jeg har lyst til en brandsjef, og det sier jeg alltid. Altså, Svein Amund, du sa at det var alltid en vei som du kunne kjøre rundt. Nei, det er ikke det. Vi har en av verdens dypeste undersjøiske tunneler på Hitra. Den er 364 meter djup, og vi har hatt en god del branner nede her. Jeg ser at vi har taklet de brannene. Det har sant nok vært et helvete når vi har vært nede her, men vi har taklet dem. På grunn av at vi har vært heldige med lasta. Men det er det eneste året ut. Det andre som jeg har lyst til å si som brannsjef, det er at det her er ulykkesbildet på Hitra. Altså i en tiårsperiode så har vi hatt 288 ulykker med borti 400 skader. Røde prikkene er dødsulykker. I løpet av to måneder i vinter nå, så mistet vi en 18-åring, en 19-åring og en 37-åring på en nette. Vi berget heldigvis to stykker som var alvorlig skadet, 50-åringer. Det her kan ikke vi leve med på sikt. Så vi er nødt til å finne på noe annet. Når det gjelder fabrikken nå, så ligger dere slakter ut på der. Så har vi videreforedling borti her. Så har vi Ulvane Marin Harvest her. Ved å konsentrere inn det på her, så er det kanskje et av de største trafikksikkerhetstiltakene vi kan gjennomføre i det hele tatt, etter mitt høy. Hitra Kysthavn er operativ fra dags dato. Rørvik havn vil være operativ fra neste år, 2017. Og hvis
vi får nå knyttet opp mot Sør-Helgeland, så er vi veldig glad for det. Her ligger etter mitt løsninger. Altså alt ikke relatert til ulykkesmyten til oppdragsnæringen, men det er klart aktiviteten stimulerer til økt trafikk på veinettet. Det har jo vært en diskusjon om hvor den laksen skulle eksporteres ifra, og man har jo skissert noen tanker og planer om å bruke Orkdal eller fibertonga. Altså, med de lokalitetene her, så løser det hverken den ene åra vi har ut, eller det løser ulykkesbildet på den veistekningen her. I tillegg til at det selvsagt bruker en 6-7 timer ekstra på å kjøre løpet sånn. Ja, jeg kan ikke si noe mer her, utenom at vi har fått veldig mye hendelser, så vi er nødt til å regulere ut nye områder for havn, 200 nye dekar. Tusen takk skal du ha. Tydelig at du brenner og giver deg for herre. Du skal få med en lakse fra Rørvik du også, mens vi da ønsker vår danske gjest velkommen på podiet. Karsten Steffensen er administrerende direktør i Blue Water Shipping. Ja, det her skal du føre, Øystein. Vær så god. Og Blue Water Shipping er et velrenommert logistikkselskap som har regnet på både hvor raskt og effektivt sjømat fra Midt-Norge kan transporteres til kontinentet med båt. Det store spørsmålet, Karsten, er vel om her, kan det konkurrere med dagens løsninger, altså trailer? Vogntog? Nesten. Nesten. Så, jamen, som sagt, mit navn er Karsten Steffensen. Jeg kommer fra Blue Water Shipping i Danmark. Vi har gennem de sidste par år arbejdet sammen med Kystalliancen omkring det her projekt med at skabe en ro-ro-løsning fra Hitra og efterfølgende Krakøya ned til det europæiske fastland. Lidt om det, vi skal tale om i dag. Hvis jeg lige må starte med at fortælle, så er Blue Water Shipping en dansk logistikvirksomhed, som arbejder inden for de her seks forskellige forretningsområder. Tørlast, havneaktiviteter, olie og gas, vind, reefer, altså seafood, fødevarer, og så marine krydstogtlogistik. Det er de forretningsområder, vi arbejder med. Vi er ca. 1500 ansatte fordelt over hele verden. Vi er i 27 lande. 67 filialer i dag i 27 lande. Vores Norges historie startede tilbage i 1990, hvor vi begyndte at køre fersk laks ned til Europa. Kunderne var på daværende tidspunkt danske trader og handelshuse, som købte den norske laks på Sjære her i Norge, og så indførte de den i EU, enten i hele læs eller i mindre partier. Vi byggede i den periode en terminal på den dansk-tyske grænse, som primært blev bygget til at dele hele biler op i mindre sendinger, som vi så sendte i fast rutefart ud i Europa. Den årlige volume, den var ca. 55-60.000 tons, som vi kører igennem vores terminal dernede af norsk laks. Derudover så udviklede man et IT-system, som på daværende tidspunkt var lidt unik. Vi sad ofte i grænselandet og ventede på at få nogle tal fra Norge, hvad der nu var ombord på de biler, der var på vej ned. Med vores system der kunne man faktisk sælge den norske laks, mens bilen var undervejs, og så kunne vi sidde i den anden ende og følge med i, hvordan tingene skulle mærkes ud, og hvordan vi skulle lave papirer og dokumenter. Det gjorde, at vi sparede en stor del tiden, og så lastbilen fysisk ramte vores terminal, fordi så vidste vi allerede, hvordan vi skulle angribe opgaven. I dag er Blue Water blevet en lidt større virksomhed. Vi har egne filialer i Oslo, i Bergen og i Stavanger. Vi er mere end 85 ansatte, og nogle af de store direkte kunder, som vi arbejder med i Norge, Kongsberg, Flo, og så inden for fisk også Sekkenstad, som nogle af jer sikkert kender. Vi har omkring 150 biler i Norge hver uge, så vi laver også lastbiltransporter her til Norge. Vi har i virksomheden omkring 1.100 trailere.
Så en stor del af dem kører herop, og alle 150 chauffører, der kommer her, de beretter alle sammen om de problemer, vi har hørt om i dag med uheld og veje, der er svært fremkommelige og kø og hvad de ellers oplever sådan derude. Som virksomhed, jamen, der ligger vores strategiske fokus på, at Norden gerne skulle blive vores hjemmemarked. Så vi er inde i en periode, hvor vi forsøger at vækste ganske kraftigt her i Norge, i Sverige og i Finland. Vores erfaring med RoRo, som jo er det hovedtema der i dag. Blue Water har siden 1999 haft et tæt samarbejde med Smyril Line fra Færøerne, hvor vi har stået for logistikken omkring afvikling af transporterne på de fisk, der kom ind fra øerne, og igen også de trailere og de varer, der skulle retur til øerne. Der har vi stået for logistikdelen siden 1999. Færingerne, de har en ugentlig afsejling mellem Hirtshals, Thorshavn og Sejlsfjord, som er den østlige side af Island. I sommerperioden der sejler man to gange mellem Færøerne og Danmark. I den trafik har vi omkring 225 trailerenheder, som vi tømmer og laster op en gang om ugen i forbindelse med afskibning ud af Hirtshals Havn, som vi har haft et mangeårigt samarbejde med os. Sydgående fra øerne, jamen det er primært seafood-produkter. Hovedparten er laks, fersk laks, altså de ferske transporter, som vi har berørt meget i dag. Nordgående, jamen det er lidt mere alle typer af gods, vi sender op. Fødevarer og fornødenheder til øerne, men også nye personbiler og byggematerialer og den slags ting, som nu kan gå med det her skib op til noget af det her gods, som man også skal have kigget på i området her. Kan det blive sejlet direkte hertil på den type skib her også? Den totale volume i 14 var 105.000 tons, som vi havde med, omkring 6.800 trailer, og så havde vi 1.650 personbiler med. Linjen her er den eneste direkte linje mellem Danmark og Færøerne i dag. Så man kan sige, at vi har oparbejdet en vis erfaring med den type transport her. Den måde, vi har kigget på projektet her, er lidt med de samme briller. Vi har en idé om, at... skal jeg lige se, om vi kan få den til at lyse her. En idé om at sejle et ro-ro-skib mellem Hirtshals. Første etape vil være Hitra, men når Krokøya er færdig i 2017, så er det fase 2. Men to ugentlige afsejlinger mellem Krokøya og Hitra ned til Hirtshals, vice versa. Og på den måde sikre, at den norske næring kan komme af med sin fisk ud i Europa her. Både den fisk, som skal køres ud til forbruger, men kan også være, hvad hedder det, fisk, der skal flyves til enten Fjernøsten eller til USA. Det gør vi faktisk i en rimelig stor stil i dag med varer, der kommer ind fra Færøerne, også en del af de norske varer. Hirtshals Havn, som er påtænkt anløbshavn i Danmark. Lidt billeder her. Og nu har vi lige haft Dag Robert på at vise projektet ude på Hitra, som er, kan man sige, fase 1. Og de er jo noget rimelig langt, kan man sige, på Hitra. Så på den måde, der er det jo nærliggende, at man starter ud der. Nu er det jo sådan med den norske laks, at vi har hørt mange gange, når vi har været herop, at der er ikke noget, der har så travlt som den norske laks. Så vi er selvfølgelig meget opmærksomme omkring den transittid, der må være fra laksen bliver slagtet, til den ligger hos, kan man sige, forbrugeren i Europa. Så vi har prøvet at lave en sejlplan. Sådan en sejlplan, den er jo ikke statisk. Det her, det har bare været vores bud på, hvordan den kunne passe ind i det transportmønster her. Så, med 15 knop, der kan man faktisk på et skib, der kan man faktisk vende Hirtshals og Hitra to gange om ugen.
Og, men selvfølgelig i den slags sejlads her, der er det også nødvendigt, at man tager hensyn til den nordgående last. Så man skal selvfølgelig have det passet ind, sådan at, at det passer ind i, i sejlingen her. Som man kan se her, så er der cirka 14 timer i overskud med 15 knop på sådan en ugerotation her. Men det får vi jo spoleret lidt, når vi begynder at sejle til, Rørvik, eller til Krokøjer, når nu fase 2 kommer. Transittiden. Der kan man se lidt, hvordan den samlede transittid bliver fra Hitra i fase 1. Når man lægger sejltiden på de 32 timer til transporttiden fra Hirtshals til de her destinationer, jamen så opnår man en total transittid på omkring de timer her. Og det går meget godt i tråd med, med de transittider, vi har i dag på, på lastbilen. Så sådan rent transittidsmæssigt, der er det konkurrencedygtigt. Fase 2. Når Krokøjer står klar, jamen så er planen selvfølgelig at komme nordpå med skibet. Og en sejlplan kunne se sådan her ud for Krokøjer. Det skarpe øje vil nok bemærke, at når vi sejler nordpå, så går vi ind til Hitra på vej til Krokøjer. Og det gør vi simpelthen for at sikre, at de frugter, de grønter, vi måtte få på bilerne, altså grøntsagerne og de nordgående varer, at de ikke skal med en tur nordpå til Krokøjer inden Hitra. Så simpelthen for at komme ind og få varen sat af, få trailerne fra bord, komme nordpå og så ned igen. Og så skulle vi gerne have trailerne med ud og sejle igen. Simpelthen for at minimere den flåde af udstyr, der skal til for at klare sådan en opgave som den her. På fasen her kan I se, at der skruer vi lidt op for hastigheden. Den kommer op på 18 knop nu. Og det, der hele tiden har været det vigtige i det her, nu hørte vi også Lerøy fortælle, at transittiden er vigtig, og det skal helst være den samme tid, vi ankommer uge efter uge efter uge. Derfor er man nødt til at bygge noget ekstra gas ind i sådan et skib her. Forstået på den måde, at man er nødt til at have noget ekstra speed og gear af, hvis det stormer, eller hvis man blæser ud af kurs. Fordi når man kommer med så et skib her med 100 trailer ombord, jamen så er det ikke bare én trailer, der bliver forsinket, så er det selvfølgelig, alle varer, der står ombord. Så, men man kan sige, med den erfaring, vi har ud fra Færøerne, i løbet af en hel vintersæson, jamen så oplever vi det et par gange eller tre, hvor vi har lidt forsinkelse på det. Og mange gange kan vi redde det ved at sætte anden mænd på bilerne fra Danmark og ud, så vi simpelthen henter det ind på kørselstiden på landevejen, når vi kommer i havn igen. Transittiderne. Hitra går jo hen og bliver hurtigere, forstået på den måde, at når vi øger hastigheden til 18 knop, jamen så cutter vi også 3 timer af transittiden fra Hitra til Hirtshals. Så her vil folket dernede få en endnu kortere transittid, hvis man kan sige sådan, totalt frem til forbrugeren. Her er lidt udregninger, hvordan man anskuer det her. Vi har arbejdet med en kalkulation, der hedder, at vi skal have omkring 100 enheder på skib på de to ugentlige afsejlinger. Det giver en omkostning per enhed her. I takt med, at man får nordgående last på, så kan man se herudad, hvornår man begynder at blive konkurrencemygtig mod markedsprisen. Så det skarpe øje på Padborg vil jo sige, at herude omkring 30%, så begynder vi at ramme, og Polen måske lidt det samme. Hopper vi herned, så er det også sådan lidt omkring, så der er noget, der tyder på, at vi skal op på omkring en 30-35% nordgående last, for at hele kalkylen her hænger sammen. Fremtidsudsigterne, jamen dem har vi jo hørt meget om i dag i Norge. Alle prognoserne og tendenserne, de taler jo om fordoblinger og femdoblinger, og sågar seksdoblinger har vi hørt. Så ingen tvivl om, at den her øgede mængde, som I nu vil opleve heroppe, at den,
at den kommer til at skabe nogle udfordringer for afsætningsmønstrene i Norge. Det vil betyde endnu flere lastbiler i landet, som skal køre, end I har i dag. Jeres import vil formentlig ikke stige i samme takt som jeres eksport, så en stor del af dem vil komme til at ligge og køre tom i position for at kan hente laksen, som er klar til afskibning. Samtidig er det jo ikke den nemmeste infrastruktur, I har at køre i med lastbil om vinteren især, hvis ikke man har de rette kompetencer eller den rette erfaring til at køre bil i den type landskab. Så øget mængde vil også betyde flere østvognmænd på landevejen. Og flere østvognmænd med manglende erfaring i Norge, det vil helt sikkert også give flere færdselsuheld. Så man kan sige, at flere færdselsuheld og igen også en masse trailere, som kommer op med forkert udstyr. Ingen vinterdæk, ingen sneklæder, toakslede trækker og hvad vi nu ellers sådan har læst om i aviserne nede i Danmark. Hvad kan sådan en linje her så afhjælpe? Jamen, der er ingen tvivl om, at hvis man kan få 100 trailere ombord på skib to gange om ugen, jamen, så fjerner man cirka 13.000 vogntog årligt. Og det vil selvfølgelig ikke kun reducere CO2-udslip i Norge, hver man får dem væk fra landevej, man får dem over på skib, men det vil også være med til at gøre, at man får aflastet infrastrukturen i Norge, i Midt-Norge, ganske betydeligt, især ned omkring Oslo mod Svinesund og den vej over. Man kan også sige, at den radikale ændring ved det vil gøre, at man får et andet transportmønster. Fra at gå fra nord mod syd, der vil I få få et mønster, der hedder fra øst mod vest. Altså, transporten bliver lokal. Den vil ikke blive den lange stræk ned igennem Norge. Og det, at man får den vendt om til lokal, det vil også være med til at gøre, at den bliver foretaget af nordmænd. Det vil simpelthen være lokal arbejdskraft, der leverer fisken, der henter fisken, der leverer de varer, man kommer op med. Så man får lidt sendt nogle af de her østeuropæer, dem får man sendt, kan man sige, ud på andre gøremål. De kommer færre til Norge, hvis man kan sige sådan. Så der vil være arbejdspladser i det her også, for nordmændene og for lastbilfolket. Man vil også se korrekt udstyr, kvæg at man har mulighed på sådan en service her for at skræddersy det udstyr, der skal bruges. Man har mulighed for at udstyre det med vinterdæk og ja, hvad der nu skal til af andre ting for at køre op. For eksempel på Færøerne har man jo bøvlet meget med sygdom i laksen historisk, så alle de trailer, vi bruger på Færøerne, de er udstyret med opsamlingstanke. Så der samler vi simpelthen overskydende vand fra traileren op i tanken, sådan at vi ikke leder vandet ud på asfalt af hensyn til smittefare. Og når vi så kommer til havnen, så destruerer vi varen, så neutraliserer vi det og destruerer det, sådan at vi mindsker smittefare. I takt med, at man også øger den her eksport ud af Norge, jamen så får I, så klart, så vil I få en endnu større ubalance herop med jeres med biler. I vil se endnu flere biler, der skal køre tomme position. Der tror vi også på, at det er en mere transportkorrekt måde at sende trailerne tomme i position for at laste fisken ud igen. I kommer ikke på landevejen i samme omfang ved, at man indfører en ro-service. Så på den måde der vil det også være en fordel for samfundet heroppe, og ikke mindst også for ude i landskabet, når man ser dem køre rundt derude. Men for at man kan komme i mål med sådan et ro-setup, og det er selvfølgelig det, vi har været med til sammen med Kystalliancen og kæmpe om de sidste par år, det er selvfølgelig opbakning. Det her, det kræver
det kräver uppbackning från näringen av och med oss från politiker och regeringen och sån framdels. Det är det ingen tvivel om. Der skal nogle mængder på bordet her for at sige det lige ud af posen, for at man kan få sådan en linje op at stå. Man kan ikke bare lave en prøvesejlads eller to måneder og sige, nu gør vi det her for at se, om det virker. Det er utrolig udstyrskrævende, så på den måde der skal der ligesom være noget mere at arbejde med, hvis man kan sige sådan. Så herfra der skal der i hvert fald komme en opfordring om, at hvis man vil det her, jamen, så kræver det opbakning og ikke mindst tilskud fra næringen. Ellers tror jeg ikke sådan lige, jeg har mere at byde ind med. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål, eller tager vi det? Vi er lidt på bakfoden. Jeg tror, vi må haste videre. Så siger jeg tak, fordi jeg måtte komme og fortælle lidt om ro og Blue Water. Mulig, jeg kommer tilbage med et par spørgsmål etterpå. Du skal få med en laks hjem på turen, du også. Tak. Mange tak. Og så skal vi rett over på Bellona og seniorrådgiver for skipsfart, Jan Kjetil Paulsen. Skal få på seg mikrofonen. Hallo. Så vidt jeg har funnet ut, så har du tidligere sagt at overføring av gods fra vei til sjø og bane har større potensial både miljømessig og økonomisk enn det som kommer frem fra både politisk hold og fra næringsaktørene. Det synes jeg har høres oppløftet ut. Jeg lærte av Fredrik Haugover, stor i kjerten, vet du. Jeg har skjedd det. Så nei, takk for at vi ble invitert hit og fikk lov å snakke om disse tingene her. Nå har jo det meste som jeg hadde tenkt å si, det har blitt sagt allerede, for her er jo et stort engasjement både i forhold til miljø og få opp bedre løsninger. Temaet jeg fikk utdelt var grønne løsninger, business for bedriften, for Norge eller for verden, og så får vi se hva vi fant på i forbindelse med det da. Havet, hva forsker skulle vi gjort uten havet? Skulle vi kjørt fisken? Og det er litt av tema vi har handlet om i dag da. Og det har vært innom flere ganger her med lastebiltransport og ulykker og spesielt tragisk å høre det som jeg hadde på Hitra og Frøya med så mange ulykker som jeg vet ikke om det skyldes laksetransport, men i alle fall det er sånne ting som vi prøver å redusere ved å flytte mer gods over til sjø. Nå er ikke det som er hovedtemaet til Bellona, det er jo miljø- og klimautslipp, og for de som har fulgt med en stund, så har dere kanskje hørt om Bellona, og det begynte jo med utgraving og oppgraving av gifttønner, og etter hvert blitt mer stuerein og kjempet mer med e-post og sånne ting enn kjetting. Det er ca. 65 ansatte i Bellona, og vi har hovedkontoret i Oslo, stor representasjon i Brussel, der vi sitter og følger med på EU-kommisjonen og prøver å følge med på hva som skjer på EU-regelverket. Det er veldig viktig for Norge. Så har vi da kontoret vårt i Murmansk, som vi i dag sliter litt grann, fordi han Putin har definert oss som utenlandske agenter, så vi har litt begrenset hva vi får lov å holde på med. Og litt grann i St. Petersburg og i Kiev også, faktisk. Og det tema vi jobber med er jo hovedsakelig innenfor klima og miljø. Klima for det globale CO2 og miljøet og det lokale miljøforurensingen. Og vi er innom flere bransjer. Min bransje og min bakgrunn er jo fra skipsteknologi, og det er det som jeg spesielt interesserer meg for. Men skipsteknologi og transport, det griper jo inn i både havne og lastebil og tog, så det blir vel mer logistikk og transport som dette handler om egentlig. Våre aktiviteter innenfor skipsfart og maritime er jo litt her, da. Det er fiskeri, havbruk, nærskip, landstrøm til cruiseskip og andre båter, grønn turisme, elektriske ferge, generelt lavutslippsteknologi og selvfølgelig internasjonal skipsfart. Og til slutt dette her med skipsopphøggingen, rulle landet der. Ja, skipsopphøggingen også. Det kan vi ta en annen gang.
Innenfor akvakultur eller havbruk så har vi et tett samarbeid med Lerøy nede i Bergen, der vi har et firma som heter Ocean Forest, som skal prøve å holde på med såkalt et fint navn som heter multitrofisk, integrert multitrofisk akvakultur. Vi har laksen der, og så har vi blåskjeller som beiter på avfallstoffer, og så har vi da etter hvert også alger som kan ta resten av næringsstoffer. For å se hvordan det kan bli et lite ekosystem. Og forløpig så er resultatene veldig gode med det. Så vi har en person som følger med det og jobber med det på full tid. Ok, Norge har, og dette har sikkert vært gjentatt i kjennsommelighet tidligere, Norge har forpliktet seg til 40% utslippskutt. Og det vi jobber med i dag er jo 53,8 millioner tonn i 2014, 10,4 tonn per innbygger. Og hva betyr det i praksis? Jo, det er 10,4 tonn CO2 per innbygger som skal reduseres med 4 tonn innen 2030. Og for å sammenligne med noe som vi kjenner, en vanlig personbil, han har 1,52 tonn CO2 per år. Så det vil si at hvis vi slutter å kjøre bil, alle sammen, så vil det ikke være nok. Det er en del andre effekter. Vi har sluttet å kjøre bil, men for å sette det i perspektiv. Så vi må sette inn tiltak på alle fronter, alle næringer, alle industrier og transport og så videre, for å komme ned på det målet som Norge har forpliktet seg til. Og Bellona jobber for å bidra til å finne løsninger på det. Og det er en stor jobb for alle sammen. Når det gjelder sjømat, så har jeg fått en oversikt fra SINTEF, der jeg har sett på hele klimasporet fra han har sagt, fjord til fat. Og der ser vi blant annet at fiskefôr står for 55% av det her. Og da er det slik at mye av fiskefôret vi bruker er vel utenlandske sojabønder og sånne ting, slik at det teller ikke med i det norske klimaregnskapet egentlig. Men for å kjøpe hele livssyklusen, så fiskefôr en veldig stor del av det. Og vi har, dette som har vært litt tidligere, femdobling innen 2050. Hvordan skal fisken til markedet? Jo, med lastebil så har ikke vi nok veier. Dette har vært gjentatt mange ganger i dag. Hva er løsninger? Jo, havne og sjøtransport er jo en del av løsninger. Her har vi jo en eksotisk sak, kongekrabben, som kjøres med lastebil fra Kirkenes til hotellet på Gardermoen, og flys med fly ut i verden. Veldig viktig næring, veldig inntektsbringende, men klimamessig så er den ikke helt god. Flytransport av laks også, det er veldig god business, men klimamessig så er den problematisk. Og hva skal vi gjøre? Det er ikke så lett å frakte fersk laks til Japan med båt heller. Her er disse her forskjellige faktorene nedbrytt på forskjellige faktorer da. Og det gule som er tatt her, det er som har med transport å gjøre. Eksport via bil, eksport via sjø og eksport via luft. Nå skal jeg si at eksport via sjø ser mye, mye større ut i forhold til vei da. Det er nok fordi vi har en del frossenfisk også som ikke bare oppdrett, men annen hvitfisk og sånne ting. Så har vi også et her med transport av forpakning. Altså for hver lastebil som går ut av lakseslakteriet, så går jo det gjerne en bil inn med tomkasse også. Så det var mye, mye større enn jeg hadde regnet med. Og det er disse tingene her vi må ta tak i når det gjelder transport og logistikk og sjøtransport. Nasjonal transportplan ble lansert eller overlevert til regjeringen nå på mandag. Og det er et stort omfattende dokument, så det er ikke alle som har lest alt sammen, men hvis man tar det litt sånn, plukker litt her og litt der, så ser vi at forventningene til vekst på godstransport på vei, det er ganske stor økning som er forventet på vei i forhold til det som er forventet på sjø. Dette her er millioner tonn, og dette slår spesielt ut på nærtransport. Når det gjelder tonnkilometer, så er veksten omtrent lik på vei og sjø. Det vil si at det er veldig lite ambisjøst i forhold til at sjø skal ta over mer, større andel av transporten, også lengre transport. Det er snakk om noen insentiver som står beskrevet i NTP. Det er litt usikker hva det blir.
men vi får jo se på det. Og godstransporten skal øke 32%, klimapåvirkning skal halveres. Så det vil si, den biten som øker her nå, vi skal langt, langt ned på alle transportfaktorer, transportmidler for å oppnå de målene som Norge forplikter seg til. Ja, litt mer om NTP. 57 millioner tonn har vært gjentatt tidligere i dag. Og jeg tror det er veldig, det er litt ambisiøst. Vi burde hatt større målsetninger enn det, og, men det får vi se på. Konklusjonen i NTP når det gjelder godstransport, det er jo... der har vi. Det er mangel på konkurransedyktige alternative transporter. Man må styrke konkurransen til sjø og bane. Og ytterligere overføring vil kreve større tiltak og nye løsninger. Og det er det vi sammen må finne løsninger på. Bedre havne, bedre skip og vareeiere som ønsker å prioritere dette her. Og der ligger nok interessante forslag da, blant annet et par forslag om tilskuddsordninger for å stimulere vareeiere til å, eller redere til oss prøve å komme i gang med tiltak, og tilskuddsordning for utvikling av effektive og miljømessige gode havner. Så, hvis jeg forstod det riktig, så var det Lisbeth Berg-Hansen som foreslo ut her i sin tid, kanskje, jeg vet ikke. Her har vi da et sånt fremtidsscenario, eller som er under bygging, og hvordan kan man få den til å få opp en både lønnsom og miljømessig riktig bedre transport enn det som er i dag med lastbil. Og du ser på den som er lansert for Hitra, regner litt på tallene da, som et eksempel. Jeg må innrømme at jeg har tatt litt sånn grove estimat på tallene, på motoreffekt på en sånn båt som tar 100 trailere, forbruk per time og så videre, 2-3 timer seilingstid, og antall per seiling 100 trailere, så kommer man fram til 0,38 tonn fuel per trailer fra Hitra til Hirtshals. Ok, hvis jeg sammenligner det med bil som går for eksempel Hitra-Larvik, tar superspeed fra Larvik til Hirtshals, og har et fuelforbruk basert på 5 liter per mil, som SSB sine standarder for den type transport, så kommer vi ut til omtrent samme fuelforbruk. Det vil si klimagevinsten her på den løsningen, den er lik, det vil si det samme forbruk. Jeg har antatt samme forbruk på den som per kilometer. Ja, det er sånn rundetall. Det er rundetall. Vi kan jo godt ta en diskusjon på dette her da. Men det er klart, det er masse andre effekter ved en biltransport. Beislitage, ulykkesrisiko og lokale utslipp innenlands. Men poenget her er at dette her er en veldig god start, men jeg tror det er rom for å finne nye og bedre løsninger innenfor både skipskonsepter og så videre. Så vi har noe strekk å sette. Og når det skal lages nye løsninger, så er det alltid en avveining mellom miljø og økonomi. Ganske ofte så er det økonomien som kanskje har tyngste vekter på vektskåla. Men andre næringer har gjort mye. Elektriske ferger i Norge, den Scandlines som går mellom Danmark og Tyskland, har vært veldig suksessrik på batteri. Han selv har laget en elektrisk sjark, og vi kan godt sammenligne den fiskeflåten. Her har vi på en måte en Volvo Amazon sammen med en sjark som har bygd samme året. Den Volvoen er ute av drift, mens sjarken går fortsatt, og her er liksom litt mer modern teknologi. Så vi må tenke, kanskje innenfor godstransport også, litt som andre næringer tenker nå. Havbruksnæringen også begynner å lage elektriske båter. Hurtigruten er ambisjøs og skal kjøre på batteri og algedrivstoff. Diverse konsept for å få opp
billige transportløsninger, kanskje med batteri eller andre billige løsninger. Og så har vi det her med holdbarheten, som også har vært inne på. Hvis vi klarer å holde fisken fersk lenge, så kan vi redusere farta, og der har en voldsom miljøgevinst på det. Der finnes et konsept her som heter Kulnova, jeg kjenner ikke det i detalj, Superfresh, som holder den fersk lenge med CO2-atmosfære i kassa og så videre. Lengre holdbarhet, lavere fart, stor miljøgevinst. Jeg tror vi må se på hele spekteret av mulige løsninger på ikke bare havnene, men fartekonsepter og produkter vi selger, og ikke minst kanskje prøve å styre markedet i en retning som gjør at vi kan klare å produsere dette litt med lavere CO2-utslipp. Ja, dette var vi inne på. Men ikke vent på den perfekte løsningen. Ta i bruk den vi har i dag, og så legger man grunnlaget for videreutvikling av neste fase. Jeg er teknologioptimist, og jeg tror vi kan få til veldig masse bra. Spesielt nå i den fasen der norsk verksted og verftsindustri har behov for andre jobber enn det de har hatt tidligere. Her er Bellona sin båt, den skal vi bygge om til batteri, så vi på en måte tar egen medisin og prøver å gjøre det som vi mener andre skal gjøre også. Takk for meg. Takk til Jan Kjetil Paulsen. Du skal få en lakseskive fra Rørvik med deg, du også. Tusen takk. Takk skal du ha. Kan det hende at jeg kommer tilbake til deg med noen spørsmål til nå? Vi ligger litt bak skjema. Hvis det er noe å finne en mikrofon. Vi ligger litt bak skjema, så jeg tror jeg må ta en liten endring i programmet, for nå skulle vi egentlig ordne til et lite panel her, men det tror jeg tida går litt ifra oss. Men vi har noen gjester her i salen som vi gjerne ønsker å prate med. Den aller første er Erling Sæter fra NHO Logistikk og Transport. Du er direktør for næringspolitikk, og du har også miljø som ansvarsområde, har jeg lest meg opp til. Og i tillegg så hører jeg de andre her, de sier at du nesten er som en guru innenfor logistikk og regn. Så er jeg litt forsiktig nå. Men i forkant av denne konferansen her, så har vi bedt deg om å sette her med dine fagører og lytte til hva som blir sagt. Og så ønsker vi gjerne å få litt gode råd og dine vurderinger av hva som nå må til for å få det her prosjektet med sjømateksport på kjøl lønnsomt. Vil du ha, kan jeg få dra et resonemang gjennom? Ja, det kan du få. Vil du ha en sånn bær? Hører dere meg? Presenterte sine store satsinger, og særlig også på Blue Water. Da begynner vi å snakke helt konkret. Politikk har jeg holdt på med så mange år, så jeg vil ikke drive med alt det dere har snakket om før i dag. Jeg bare si at det at 60.000 vogntog sprenger veinett i Norge, det er ikke riktig. Hvis du legger ned godsbanene i Norge, som frakter 5 millioner tonn, så representerer det rundt 1000 biler om dagen, og det vil gå glatt. Men jeg har veldig respekt for han ifra Hitra, som la fram disse ulykkestallene på kartene. Det sitter, det drønner, det må jeg virkelig si. Bare et næringspolitiske statement. Vi hadde et kjempegodt samarbeid med Lisbeth Berg-Hansen, og hun var kystminister.
Og hun presenterte en prestasjon som faktisk er gjeldende politikk, 3 milliarder kroner over 10 år, til overføringsstøtte, sånn som vi nå snakker om. Det var bare en ting som vi var uenige med Lisbeth Berg-Hansen om, og det var at kystforvaltningen og kystansvaret ikke burde ligge hos fiskeriministeren. Det ble da flyttet til applaus fra oss. Men jeg må i ettertid gi Lisbeth Berg-Hansen medhold i at det ikke blitt noe særlig av det etter at det er flyttet. Fordi vi har en samferdselsminister i dag som er, for å si litt folkelig, knallgod på alt annet enn sjøtransport. Der har han ikke levert. Og så har vi fått NTP-forslaget nå, som i realiteten innebærer en halvering av disse 3 milliarder kronene som Lisbeth Berg-Hansen har fått inn der. Men ok, kan jeg få lov til å bla meg bakover her? Ja, takk. År om annet så importeres og eksporteres varer som har plass i en container eller en eurotralle, ca. 15-16 millioner tonn. Det aller meste av det passerer da, som vi har vært inne på, Svinesund. Ca. 2500 biler om dagen forbi Svinesund i begge retninger. Slik at det aller meste av importen går til NAVU der, og så fraktes det videre på langdistanse veldig mye med jernbane. Vi har klaget mye på banen de siste årene fordi han har holdt på å knele, men egentlig er vi ganske flinke på jernbane i Norge, og det skal vi fortsette å være. Og det betyr da at vi får en utfordring hvis vi skal skaffe returlasten, som du var ute etter. Fordi lagerne i Norge er jo borte. De som er igjen, de ligger på Gardermoen og på Østlandet. Coop har bygget på Gardermoen. ASKO har bygget på Vestby, og de har flere distriktlagre, selvsagt har de det. Det betyr at logistikken for hele Norge ligger i det området her, og importen og eksporten, riktig nok det som er plass i en konteiner og en tralle, snakker ikke om olje og gass og industrivarer, bulk, snakker ikke om det. Det går altså den korridoren her. Og da stiller jeg meg litt spørsmål. Hvordan skal vi klare å splitte Europalasten slik at noe, som Jan-Erik Netter og jeg snakket om i lunsjen, noe kan gå den veien her? For det er helt åpenbart at det må gjøres. Og da stiller jeg meg igjen spørsmålet, er Hirtshals da det riktige landingspunktet? Antagelig har dere valgt det fordi dere sier at ja, det går fint med bil gjennom her, og for øvrig er det liksom knutepunktet for dere til Færøyene og Island kanskje, uten at det, nei, det hadde jo ristet på det, så da er det ikke det. Men stille meg spørsmål om det er, om vi får til å splitte Europalasten, som altså i hovedsak kommer her, til å la noe av det gå via Hirtshals og der. Så jeg stiller meg spørsmålet om det er riktigere å få et landingspunkt, C-brygge eller et eller annet på det europeiske, nedover på europeiske fastlandet. Det er et spørsmål jeg stiller, bare et spørsmål, ikke noe liksom knallhard mening på det. De her satsingene her, det er jo veldig imponerende, må jeg si. Det er helt klart. Seilingstidene, antagelig høyst akseptabelt, men frekvensen stiller jeg også spørsmål om. Her må jeg undersøke at jeg er ikke ekspert på oppdrett og slakting av fisk, men hvis det er slik med slakteriene som det er med godsterminalene, at de må ha jevn drift og en driftsmodell, så er spørsmålet da, er det nok å ha 1-2 frekvenser i uka? Og det andre spørsmålet blir da,
Vil man ødelegge driftsmodellen for slakteriene hvis man sender med skip 1-2 ganger i uka og med bil de 3 andre dagene i uka? Svaret på det er bare Lerøy og Marine Harvest og Sinkaberg Hansen som kan gi. Men jeg stiller meg det spørsmålet, om det er tilstrekkelig altså. Og så kommer vi til snegget her, vet du, pengene. Og dette er jo en kjempegod illustrasjon på hvor viktig det er å få returlast. For det er først i det området her du nærmer deg konkurransedyktigheten med bil. Vi understreker at vi er helt nødt til å ha returlast. Og da kan vi egentlig bare gå på konklusjonen som jeg hadde tenkt å si. Hvordan komme videre med dette? Jeg har ikke noe kunnskap om hva dere har gjort før, men åpenbart så har det vært mye godt samspill her. Den eneste måten å komme videre på nå er å snakke med vareeierne. Ikke bare Marine Harvest og Lerøy, men de som står for importen. Problemet med importen til Norge er at den er fritt levert. Det betyr at det er handelsbetingelse fritt levert på alle disse grossistlagerne, til og med Norgesgruppen og Coop, men også Elektro og egentlig alle grossistbransjer. Varene er fritt levert. Hva betyr det? Jo, det betyr at det er i utlandet transportmiddelvalget skjer. Det er altså de som sender varene, som selger varene til Norge, som bestemmer hvilket transportmiddel som skal benyttes. Stort sett så bestemmer de at det er med bil, fordi godset oppstår i utlandet, og da er det transportører som er tilgjengelige der. Og merk dere, transportørene i utlandet er store og proffe etter hvert. Vi bruker navn som Girteka, Velantana. I Norge så er det skjellsord. Men i nyheten i dag så sto det for eksempel at bare Girteka gjorde en bestilling på 1000 Mercedes lastebiler. Det er store transportselskaper med mange tusen sjåfører og biler som opererer i hele Europa, også i Norge. Slik at det er noe å stå imot, det vil si. Det betyr at mitt forslag er: lag et konsortium som er såpass håndfast at dere kan stå sammen nærmest som en økonomisk enhet. Om det skal være en juridisk person eller hva det skal være, vet ikke jeg, men det må være en såpass håndfast organisering at man er søknadsberettiget til type Enova, Innovasjon Norge, incitamentsordningen som vi antagelig får, og som høyst sannsynlig går til rederiene. Men da er det slik at de som sender laksen må ha en fordel av det. De må føle en fordel av det. Og de som skal være med i et sånt konsortium, vil jeg tro, det må først og fremst være oppdretterne. Det må være eksportørene, i alle fall de to store. Det må være rederier, kanskje Bluewater. Antagelig Bluewater, ettersom dere har lagt så mye i potten allerede. Det må være speditører, de store norske speditørene som ofte har de store eksportørene som transportkunder. Og det må være transportører. Søk om penger, lag et håndfast konsortium. Gjør som vi gjorde når vi definerte Bellona. Det er ca. 5-7 millioner tonn overførbart. Det er nemlig jeg og noen andre som har definert de i form av et betalt oppdrag for godsanalysen i NTP. Og det vi gjorde, vi tok ikke utgangspunkt i SSB-statistikk. Altså, vi tok ikke utgangspunkt i forskergodset, som jeg kaller det. Vi tok utgangspunkt i det reelle godset. Og vi gjennomførte intervjuer med 100 av de største vare, altså handelsbedrifter og industribedrifter i Norge, og spurte dem: hvor mye av godset ditt kan du overføre til sjø? Det gjelder både import og eksport.
hva skal til for å få det til? Så det svaret vet vi, og dere er velkommen til å få den informasjonen fra oss som en start, men jeg tror det er den eneste måten å få det til på. Det betyr at jeg tror det er mulig. Jeg tror det er mulig å flytte en del av den godset som går den korridoren her, hvor stor andel vet jeg ikke, flytte den over dit, for det må man ha, ellers så får vi ikke til. Andre veien tror jeg at dere har innovasjonskraft, ståpåvilje og kraft til å få til selv. Takk. Takk for det. Ja, skal jeg ta den. I salen har jeg så sett, som Lisbeth tidligere sa også, Helge Orten, som er høyrepolitiker og en del av transportkomiteen. Nå blir du da ja, den eneste skyteskiva her i dag for Lisbeth, da. Så du må få lov til å svare litt på den kritikken når Lisbeth kom med, om at vi i dag har en samferdselsminister som egentlig ikke bryr seg om sjøtransport. Ja, det er jo helt uenig, selvfølgelig. Det var en overraskelse. Det kom som en bombe. Nei, altså, jeg tenker som så at i det politiske Norge og på Stortinget så er det ganske bred enighet om at vi ønsker at godset skal finne sjøveien eller jernbane. Rett og slett fordi det er både i et miljøperspektiv, men også for man ser på framkommelighet, trafikksikkerhet og en del andre gode grunner til at det er smart. Og så er det om å finne rette virkemidler for at det skal skje. Og det, til sjøen og sist så handler det om at godset tar den mest lønnsomme veien og den mest effektive veien. Det er ikke politisk bestemt om transportørene skal, eller om godseierne, eller vareierne skal velge den ene eller andre løsningen. Så jobben for oss må være å prøve å tilrettelegge slik at det er så like konkurransevilkår som mulig, og at det er da gunstig å velge de mest miljøvennlige løsningene og de beste løsningene for framkommelighet. Så jeg synes vi har gjort en del. Altså, du kan godt se at vi ikke fullt ut oppfyller disse her 300 millioner i året, eller 3 milliarder på 10 år, som ligger inn i nasjonal transportplan enda. Men det er en jobb som er startet. Vi har redusert avgifter med 100 millioner cirka. Losavgifter, vi har effektivisert tilbringetjenesten. Vi har gjennomført en farledsbevisordning som gjør det enklere for skipsfarten å selv ta hånd om fartøyene sine, som sagt, uten los. Vi har ferdig med å innføre en vrakpantordning, så forstår jeg nok Bellona var inne på her, som det er satt av 40 millioner til i inneværende budsjett, og vi har den tilskuddsordningen til havnesamarbeid, så det skjer jo en del ting, men samtidig så klart at det, i tillegg til det så tenker jeg jo at det er viktig at den ikke ser sjøtransporten isolert, men også ser det i forhold til konkurrenten som egentlig er veitransporten. Og for oss er det viktig å øke kontrollen på når det gjelder lastbilnæringen. Rett og slett er det en 4-5-dobling av kontrollen for å sikre at ikke minst utenlandske aktører sørger for at de betaler det de skal i bompenger, følger norske regler, ikke driver med ulovlig kapitasje og den type ting, sånn, som er jo en viktig konkurranseflate mellom lastbil og sjø. Så vi er en god del ting. Jeg er jo programforpliktet til å være fornøyd med den ministeren, men jeg er reelt sett fornøyd med at han gjør en god del ting. Og så kan jeg si at i fellesskap så tror vi har ambisjoner om å løfte oss enda mer, og det tror vi kan stå sammen om. Jeg har ikke noe behov for å stå her og lage til noe sånn kjempestor politisk konflikt i målsettingene. Vi kan diskutere virkemidlene, men målet tror jeg er felles for oss alle. Ja, da blir neste åpenbare spørsmål. Hvordan virkemidler er det du ser for deg at det her prosjektet og sjøtransporten, godstransporten på sjø skal få? Og når får de det? Altså, jeg synes den Erling Sæther pekte på et viktig moment der. Altså, dette her, det må jo være, på lang sikt så må dette her være kommersielt. Det må være lønnsomt, det må henge sammen. Altså, langsiktige subsidieordninger, det er ikke interessert i å være med på. Det som da er, for så vidt som regjeringen og Lisbeth la fram og startet et utredningsarbeid på, var jo dette med insentivordning. Og det ligger nå i departementet. Jeg tenker at det kan være en måte å etablere midlertidig ordning på, for å hjelpe til å dra i gang, inntil du greier å få kommersiell aktivitet på plass. Og det handler jo om
sånn, for nå ikke gå ekspert på dette området her, men når det gjelder logistikken her, men den fremstillingen som Elling nettopp ga, så handler jo det om at du har nok returtransport og får lønnsomhet nok i dette her. Og i en overgangsfase så tenker jeg at det kan være interessant å se på den type insentivordninger. Mm-hmm. Og det er muligens det du snakket om i forhold til NTP. Jeg har prøvd å lese NTP, og jeg har fortsatt ikke skjønt hvordan den der insentivordningen skal fungere. Men aller viktigst for dem som sitter her og jobber med det her prosjektet nå, det er det, hvis du refererer nå da, eller peker imot Nasjonal transportplan, så kommer den først i 2018, og så har den et perspektiv til 2029. Når kan man se for seg at det her kan løftes til faktisk å flytte en laks over på en båt? Så den insentivordningen og det oppdraget ligger jo både fra Stortinget og i den eksisterende NTP-en. Så det er noe som nå ligger i departementet. Så neste det vil jo kreve budsjettbevilgninger. Så neste milepæl for den i den sammenhengen vil jo være i forbindelse med budsjettet, tenker jeg da. Og da snakker vi om 2017, ikke 18 eller 19. Så dette ligger i departementet. Jeg har ikke noen sånn kunnskap om hvor langt det har kommet i selve prosessen per i dag, men det er i hvert fall en klar bestilling både fra Stortinget og for så vidt som ligger i den NTP-en som vi har per i dag, om at dette her skal utredes og legges fram. Mm. Og dere som da sett både posisjon og har leder av transportkomiteen, og det har du sett, og så hvordan kommer du til å jobbe politisk nå for å sørge for at denne farten her du antyder nå beholdes? Skal ja, det kan du gjerne gjøre. Det går helt fint det. Nei, altså poenget nå, ja, det, altså, det, som sagt, det ligger i departementet. Jeg forventer jo at jeg kommer en tilbakemelding på dette her nå, slik at vi har en sjanse til å få vurdert i forbindelse med budsjettet. Det var en meget spesifikk tidsangivelse. Går over til Lerøy. Du kan få opp og stå du også. Vises på webben. Det setter seg her, det er at den beste veien å gå er nå da, å skape et konsortium bestående av vareeiere og transportører og speditører og egentlig hele pakken som da kan manifestere det her prosjektet til Kysthavnalliansen. Opp imot det å søke et eller annet pilotprosjekt, pilotfinansiering fra midlertidige løsninger som man nå forespeiler fra politisk hold. Du sa i dette innlegget at for Lerøy sin del så er det helt greit å kjøpe transport av sjømat på kjøl. Det er noe helt annet enn det å forplekte seg i et type konsortium med havne, med transportører. Dere er jo i utgangspunktet ikke så glad til å gifte opp med noen. Nei, vi liker å være single, men det har litt med, så han har et veldig godt poeng med at varene selges på mange forskjellige vis. Det er ikke bestandig vi som bestemmer hvem som skal hente varene, og ikke hvem som skal kjøre og hva det skal koste. Og likens vi har en del politiske bestemmelser fra inn- og utland som gjør dette litt vanskelig. Og så som sagt, vi har veldig lyst til å produsere laks i full fart og ikke drive så mye med det som vi ikke kan. Vi vet at det er folk her som er mye bedre på det og som kan gjøre dere mye bedre jobb. Så vi vil gjerne overlate den oppgaven til dem. Så dere vil gjøre som før dere kjøper løsningen når dere er klar? Ja, det hørtes greit ut. det var jo en litt annen tenherming enn en konsortie dette setter.
Vi nå? Ja, jeg forstår godt det. Du vet Lerøy, det her skal, de skal jo ha, alle de skal ivareta sin konkurransekraft. Men bare altså våre medlemsbedrifter, Blue Water er jo medlem hos oss, men våre medlemsbedrifter, det er jo speditører og samlastere i Norge. Det er de som fyller toga i Norge. Disse 5 millioner tonner, ca. 500.000-600.000 containere. Det er en 4-5 stykker som gjør det. Og vi står sammen for å fortelle togselskapet og jernbaneverket når toga skal gå, hvor fort de skal gå, og så videre og så videre. Så det går an å stå sammen selv om man er konkurrent. Men vi forhandler selvsagt ikke priser. Det er i separate forum. Så jeg tror det lar seg gjøre å lage, hvis man virkelig ønsker å lage denne satsingen, og jeg håper virkelig at man lykkes på det. Som skjenkerdirektør så fikk jeg mange besøk av pensjonerte, avgåtte kapteiner som hadde en god idé om en båtrute, og om jeg kunne utstede et letter of intention slik at han kunne gå til banken og låne penger. Det er så mange sånne initiativ. Men dette er såpass håndfast at jeg tror man har forutsetning for å lykkes. Så hvis Havnealliansen kunne liksom stå i front for å lage et sånt konsortium, så får vi nå se hvor mye vi får eksportørene til å kommentere seg, men de må i alle fall liksom fortelle, de må i alle fall komme inn på kammerset og fortelle hva er det som skal til for at vi skal få sendt laksen med båten. Jeg har et lite tilleggsspørsmål da. Eller skulle du... Jeg skulle bare... kommentere litt, altså det er jo vi som eksportør eller produsent, vi bestemmer jo litt selvfølgelig, men hvem vi vil selge til, vi mister. Men kundene kommer mer og mer på dere med miljøvennlig transport, og det er faktisk kundene som bestemmer mestparten til det som vi hører på med. Så det er vi nødt til å forholde oss til, og jeg tror at vi har forskjellige store kjeder som satser på laks, og det synes vi er artig selvfølgelig, og de har en viss makt over oss da, vil jeg si. Men i NTP godsanalyse, som du også nevnt, så står det at internasjonalisering har medført at varestrømmer til og fra Norge er en del av internasjonale produksjonskjeder. Ja. Ifølge EUs kvitbok for transport, så skal 30% av veitransportert gods, som skal lenger enn 30 mil, flyttes fra vei til sjø eller bane innen 2030. Og innen 2050 så skal den ifølge denne kvite boka 50% av denne lasten flyttes over på sjø eller bade. Hvordan innvirkning vil det ha på sjømateksporten fra Norge? Ja, nå har de ikke fått noe av dette enda. Så det står bare i hvitboka. Men igjen da, disse 5-7 millioner tonner, det er veldig mye der, selv om Bellona mener det lite. Husk på at det aller meste av bilturer i Norge er på korte distanser, 5-6 mil. Helt irrelevant for å overføre til sjø og slik at disse 5-7 millioner tonner, det er ca. 20, kanskje oppimot 30% hvis vi tolker med vind og sol i ryggen, av langdistanse gods med bil. Så det er ganske mye, disse 5-7 millioner tonner. Og enda viktigere, disse 5-7 millioner tonner, de er viktige fordi at de går på E6-en, ikke sant, som er sprengt fra før, slik at det er viktige tonner for å få flyttet. Så hvis vi greier å flytte 10-20% av det der, så skal man se et helt annet bilde på veiene. Og noe av det kan gå sjøveien til Sør-Vestland og oppover hit med fiskeretur. Yes, glimrende. Da skal du få lov til å komme opp en tur, Lisbeth. Ja, du kan få lov til å sette deg, hvis du ikke vil stå i land med Lisbeth, det kan du få lov til. Du lovet jo fra talestolen her å være fortsette på lagreringen, ja. En ridder for gods på sjø, og for sjømateksport på sjø. Hvis jeg ikke har hørt fryktelig feil i dag, så er jeg egentlig all helt enig. Ja. Hvorfor gjør vi det da? Ja, det er et kjempegodt spørsmål. Nei, som jeg sier, fra et liv i opposisjon, så kan vi jo ikke gjøre annet enn å mas og plag og stå på. Men jeg synes jo det Helge Horten sier er veldig lovende. Og for å si det sånn, vi kommer til å følge nøye med. Det finnes en liten mulighet enda raskere, og det er jo revidert nasjonalbudsjett.
til å komme med det. For som sagt, nasjonal transportplan, det en som gjelder, den vedtatt av Stortinget. Og en stor tverrpolitisk enighet om viktigheten av å få til det. Og når det som jeg kjenner på når vi nå sanert, og med den innsatsviljen de har lagt for dagen her på Rørvik og Hitra, Frøya, Blue Water Shipping, jeg har jo møtt dem flere ganger, så har jeg så vanvittig lyst til at vi skal få det til. Jeg forstår jo selvfølgelig Rederi og Blue Water Shipping som altså den økonomiske risikoen her. Jeg har jo drevet butikk nok til å forstå at det er et, ja, en sjanse å ta. Så det å da ha den der lille incitamentordningen i botten i en begrenset oppstartsperiode, føler jeg hvis vi har hatt den nå, så er vi egentlig snart i gang altså. Last den første båten. Så jeg, det skal jeg love med handen på hjertet at jeg skal fortsatt å mase og passe på og være streng og sur og grine åt hvis det nødvendig altså. Men jeg ja, men da vet du hva du må gjøre, Helge. Da er det bare men da kan vi ordne det, vet du, Helge, nå, det, vi går for revidert, vet du. Flott, takk skal du ha. Vi begynner å nærme oss en avslutning. På grunn av tidsnød så ble denne siste sesjonen litt amputert, men jeg tror vi fikk fram noen poeng. Og ikke minst det at her er, skal vi se, Bellona har lyst til å komme med en eller annen. Du stilte et veldig godt spørsmål på slutt. Hvorfor gjør ikke vi det? Når alle er enige, havner det enige, og rederier vil selvfølgelig kjøre så mange båter så de bare kan få opp her. Og det som ene som mangler er jo at produsentene vil det også, og det handler om pris. Og vi må finne løsninger også som gjør at dette blir konkurransedyktig. Da får vi miljøgevinst på kjøpet. Det er sånn, og vi må jobbe for at dette blir konkurransedyktig. Og hvis ikke man klarer det ved hjelp av vanlige markedsmekanismer, så må både Høyre og Arbeiderpartiet finne løsninger som gjør at vi kan stimulere den retningen der. Veien bygd og finansiert av statlige midler, mens havnen og skipa skal bygges av markedsmekanisme. Så det er litt sånn skjev balanse i den vridningen der. Så det er min oppfordring at vi må, skal vi få til noe, så må både politikere og vareeiere ville noe. Flott. Ja, det kommer selvsagt noen etter deg som skal få lov til å si noen ting. Og det er hun Merete Storødegård, som er direktør i NHO Trøndelag. I løpet av dagen her så har det jo vært mye tall og mye informasjon og kjekt med oppsummeringen av at man alle er enige. Merete, hun er vant med sånne konferanser, vant med sånne møter, vant med å høre mye tall og få mye informasjon. Så derfor er hun sannsynligvis den aller beste til å oppsummere konferansen, sånn at vi vet hva vi har vært med på. Ja, er det noen som er i tvil om hva man vil med på? Nei. Skal du få en mygg her, du også? Ja. Oi, så. Hvor er det? Det er ikke det. Kan dere prate litt, da? Sånn småltalk mens jeg prøver å få på meg det her. Takk skal du ha, Lisbeth. Sånn. Tusen hjertelig. Litt usikker, jeg. Fordi at det er litt sånn som det er sagt. At alle er enige. Og så skal jeg ta det politiske først, da. For hvis det er sånn at Helge og Lisbeth faktisk er enige, ja, så får vi se i revidert om det ligger noe der. Og så må jo du og Lisbeth være konstruktiv og bidragsyter, sånn at du finner de gode løsningene da. Fordi at jeg tenker at når det er politikere, så står man på sitt begge to. Sånn at det gjelder at dere to snakker godt sammen.
Og da kan det hende at noen må ta, noen må gi. Og da kanskje man får til løsningene. Men det beskriver egentlig hele greia, tenker jeg. Og det handler om samarbeid og samhandling. For hvis ikke man gjør det på alle områder, enten det er politikere, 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 næringsliv, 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 og så videre, så vil vi aldri lykkes. Og når man har så gode planer og muligheter som det som er skissert i dag, ja, hvorfor skal man ikke da forene krefter og sørge for at man kommer i mål? Vi har en kjempeutfordring i forhold til samfunnet for øvrig, og det tenker jeg at det kan Bellona hjelpe til med. Og det er det som Sjømat Norge orienterte om på starten i dag. Sjømat Norge, han Knut sitter jo i Trondheim. Det han Knut glemte av å si, vet du, det var at NO har også et regionkontor i Trøndelag, som er ute i hele Trøndelag til bedriftene våre. Så vi har 2300 medlemmer i NO, hele NO-fellesskapet i Trøndelag. Og vi samhandler med alle bransjer, transport og logistikk og Sjømat Norge. Og det er viktig at vi i fellesskap, sammen med dere, klarer å få ut et budskap om at næringen her gjør vanvittig mye for å nå målene som er satt. Og at den er faktisk ikke så skitten som det fremstilles mange ganger i media. Det må vi hjelpe til, også fra Naturvernforbundet, Bellona og alle andre. Der må vi bare jobbe sammen. Så ble det sagt at kunder og kjeder har makt over produsentene. Ja, det er sikkert ikke helt enkelt å bevege seg i det markedet, men det er også noe som må løses med konkurransedyktige rammebetingelser. Og jeg tror faktisk, gode venner, at vi må ha et helt, om ikke et helt nytt, men et justert, redigert rammeverk for norsk næringsliv. Også den næringen vi har vært innom i dag. Og vi er nødt til å gjøre noe på mange områder, fordi at det kommer et arbeidsliv i morgen, det kommer et marked i morgen, det kommer noen muligheter i morgen, som fortjener at man har konkurransedyktige rammebetingelser. Derfor så er vi nødt til å gjøre noe med det rammeverket. Så jeg synes det er interessant perspektivet til en Harald i forhold til dette med, har vi blitt oss selv, så har vi blitt vår egen største fiende i forhold til å få mer gods over på sjø. Så snakker vi om returlast, og så tenker jeg at dersom man, vi vet jo at det er varer og varestrømmer også andre plasser i denne regionen enn Hitra og Krakøya og Kristiansund. Og da tenker jeg, er ikke noe på tide at man setter seg ned i hele Havnetrøndelag, Havne-Midt-Norge, og finner de beste løsningene i forhold til hvordan du skal få frakta effektivt, sikkert og tilstrekkelig med returlast. Og da hadde jo Harald også et annet poeng, og det handler om å framsnakke hverandre. Så når jeg sier at vi skal framsnakke sjømatnæringen, vi skal framsnakke produsentene og det fantastiske arbeidet som de gjør, så tenker jeg også at vi skal framsnakke de planene som ligger på bordet i Havne-Norge, og vi skal framsnakke hverandre, også eksisterende havne som har utviklingsmuligheter. Og så tenker jeg at det, ja, pisk eller gulrot, hvis at man ikke gjør det som aktører, da mener jeg faktisk at politikerne lokalt, regionalt og sentralt har et ansvar å be disse havnemulighetene om å sette seg sammen og være veldig tydelig på at det er kun en samhandling som gjør at man får de riktige rammebetingelsene. Så jeg synes egentlig var litt dumt at jeg ikke fikk dere paneldebatten, for det har vært så interessant å få noen tilbakemeldinger på det. Vi vet jo gjennom sånn klyngearbeid innenfor mange bransjer
at man jobber sammen og selv om man konkurrenter og så kommer det til et visst punkt sånn som du sagt det, og så må du på en måte splitte men da har du jobbet opp i fellesskap det som nødvendig som rammebetingelse og egentlig så tror jeg faktisk at det det som oppsummeringen av konferansen her som et særdeles bra tiltak det skjer utrolig mye og jeg har lyst til å si sånn som Lisbeth sier det litt sånn, nå eller aldri kjør på sånn at vi lykkes med å både gjøre noe i forhold til miljøet gjøre noe med forhold til produksjon ta utgangspunkt i den veksten som kommer og i fellesskap finne rammebetingelser som gjør at vi får til øka verdiskaping langs hele kysten også i innlandet i Midt-Norge Så jeg tror bare at jeg ønsker lykke til, og så har jeg bare lyst til å si til dere alle sammen at det som en Erlingsetter sa, du er ja, det skjedde, vet du i NHO-sfæren og våre 24.000 medlemsbedrifter så jobber vi med å se på dette med samferdsel i alle former under ett og lage da et felles innspill til nasjonal transportplan og det klart at når vi har 24.000 bedrifter i Norge så står sammen om det så har vi muligheter også for å lykkes inn i det arbeidet som Stortinget også skal gjøre fremover. Og det kjenner stortingspolitikerne godt til, de budskapene som vi har levert. Og det egentlig det handler om. Rammebetingelser, muligheter, folk som vil og engasjert og raus med hverandre, da tror jeg vi lykkes. Takk for at jeg fikk lov å oppsummere. Tusen takk skal du ha. Skal du få deg laks i du også? Herlig. Vent pittelitt. Vi kommer til å gjøre et forsøk på å distribuere presentasjonene fra i dag på e-post til dem som har registrert seg på konferansen med e-post. Og så skal Oddvar Bakke, som styreleder for Nord-Trøndelag Havn Rørvik, få lov til å få det siste ordet her på denne konferansen. Folk har takk for meg. Du må ha. Hallo. Du på web-tv, så Ja vel, da begynner vi å nærme oss slutten på en veldig interessant dag. Jeg synes vi, i og med det at den første konferansen vi har innenfor det her temaet, så synes jeg at vi har vært veldig produktiv. Og det har kommet veldig mye godt ut av den her dagen. Jeg kan berolige Merete med det at akkurat den her med talen med de andre hamnene, det på gang. Det har vi tenkt på for lenge siden. Så det underveis. Først så må jeg få takk våre samarbeidspartnere, som har gjort det mulig for at vi kan få til denne konferansen. Det Sinkaberg Hansen, Rørvik Fisk, Nils Villiksen AS, Midtnorsk Havbruk, Kystalliansen, Nyn og Nord-Trøndelag Fylkeskommune. Setter vi en stor takk til dem. Så må jeg takke vår havnedirektør, Pøl Imar Dekkerhus, så mye for han som har gjort grovarbeidet. Og det har ikke vært noe 8-4 jobb, så er det sånn. Så jeg synes det at vi skal lette Pøl Imar få en skikkelig klapp. Så skal vi ta oss av litt senere, og takk. Så må jeg sette en stor takk til Bluewater fra Esbjerg, som tok seg tid til å komme oppover denne veien. Tusen takk til Hirshals Hamn, og som tok seg tid til å komme oppover og besøke oss. Fantastisk. Det er en stor kred egentlig når vi ser det vi jobber med, at vi blir lagt merke til litt utenfor Midt-Norge sine grenser. Så tusen takk alle sammen for at dere møtte opp. Ha en riktig god tur hjem, og takk for nå.